Høstens første formannskapsmøte. Vi starter med oppropet. Marit Sætter, Bernt Olav Faune. Ja. Oddlaug Borchsvik Løkken. Ja. Ola Rongskog. Ja. Even Innseth. Ja. Knut Johan Singstad. Ja. Oddny Emil Korkar og Bjarne Sæter Inkara. Ja. Da vi alle mann alle. Og så har vi... Nå måtte jeg lage meg. Vent meg nå litt. Godkjenning av innkallingen, noen som har noe til det. Det det ikke. Da det en godkjent. Og så har vi sakslista. Der har jeg en ekstra sak. Jeg prøvde å sende ut til dere i går, men jeg tror ikke dere fikk åpnet vedlegget. Men det handler om fjernsynsåsen og huset som skulle vært flyttet i forbindelse med vei. Så det greit at vi tar det bare som sånn drøftingssak på slutten. Jeps. Utover det så er det ikke noe, vi har noe for noe. Vi kommer til å starte noe med vindkraftresultatet fra innbyggerundersøkelsen. Så tar vi bare sakslista nedover. Er det noen som har noe til sakslista? Ja, jeg har sendt en interpellasjon i går som jeg ønsker gjerne da å... Men den er jo til kommunestyret, vet jeg. Det er til kommunestyret, helt riktig, men... Jeg ønsker gjerne at ordføreren kan ta opp debatten i dag, hvis hun ønsker det. Så derfor så har jeg lagt inn et forslag om det. Ola Morten? En dag. Ungel er god på det i dag neste år. Ja. Ok. Som sak. Vi kan, det du spurte om Bjarne, kan jo ta, du kan jo ta det som et slags spørsmål. På en måte til slutt så tar vi en drøfting på det. Jeg tror ikke vi skal legge inn som en sak, men at du tar det. Lydelig. Litt. Er det noen som har noen spørsmål enn jeg nå tar på? Det ikke, da er satslista godkjent. To til å skrive under protokollen. Da tar vi henne Oddlaug og Even, en annen forslag. Det ikke. Da skriver de under. Inhabilitet. Bernt? Ja, det går jo på den orienteringssaken vi skal ha først nå. Det er jo en orientering, så det er jo ikke en realitetsbehandling, men man tar det likevel opp i forhold til at det er grunn her. Hvordan var det? Ja, nei, det er jo som representanten selv sier, så skal det utfatte som beslutning av etterpunktet til saken, og man er ikke innavild med å bli informert om ting. Og her er det jo innbyggere som har uttalt seg, så det er jo deres mening som skal bli fremmet. Så oppfattet at det er noe som tyder på at det kan være med en uttale. Nei. Ja, Ola. Vi har påregnet med, da. På videre tabulitet rundt i neste sak, altså. Ja. Jobba, det er direktør. Mm. Vi får jo ta inn når vi kommer, men ja. Der må vi nesten avgjøre noe med en gang, da. Må vi... Får vi kjenne noe til noe? Du anbefaler meg, jeg vil mente at den har vært til å være med her. Ja, men man tenker at det er gullag for å vurdere om han kan være med. Ja. Ja, det er noe som vi må være på synlig på. Nei, men da foreslår dere med Habil, er noen som har noe annet. Vi har ikke live opp her nå, jeg vet ikke om vi går an å bruke det, for om det ikke er på... Ja, så vi kan... Har du lagt inn? Nei, jeg har ikke lagt opp. Ja. Men legger du under orienteringssaken? Som är i sin grupp. Det är så bra. Så bra, så bra.
Da er det enstemmig at den bare ikke har bil, så da kan vi komme tilbake. Og da er vi vel egentlig klar til å gå på orienteringen. Da har vi nå sendt jo på Teams, ikke sånn, Erik? Jo, litt sånn praktisk rundt det. Lyden kommer derifra. Den blir tatt opp med mikrofon der. Så minst mulig som skjer rundt i området her da. Først da nå. Har du en kopp? Litt der. Yes. Da sendte jo jeg dere på. Da vi med. Yes. Velkommen til presentasjon av resultatene for undersøkelsen om vindkraftprosjekter I en kommune. Jeg heter Ingrid Bonsa, og dette Bård Lorentzen. Så kan jeg bare si før vi starter at jeg litt ruskat I halsen. Det en barnehagestart som litt tøff, så jeg håper stemmen holder. At det ikke blir alt for mye hosting. Hvis dere ikke hører, så får dere bare si fra. Da tør vi bare gå rett på. Først litt om hvordan undersøkelsen gjennomført, og om utvalget. Formålet med undersøkelsen jo å kartlegge innbyggerne og ytterligere sine holdninger til en eventuell vindkraftutbygging I Heim kommune. Og undersøkelsen den består av to utvalg. Et hovedutvalg og et selvrekrutteringsutvalg. Hovedutvalget består av 2915 innbyggere og 1000 hyttere som tilfeldig trukket blant tilgjengelige telefonnummer. Etter ønske fra kommunen så ble det også åpnet for at flere innbyggere og hyttere kunne delta I undersøkelsen. De kunne registrere kontaktinformasjonen sin på en lenke på kommunens hjemmeside. Etter en duplikatsjekk av navn og telefonnummer, så ble sendt inn invitasjon til 828 selvrekrutterte innbyggere og hytteeiere. Av hovedutvalget så var det 1492 innbyggere og 504 hytteeiere som svarte. Av de 828 selvrekrutterte innbyggere og hyttere, så var det 674 som svart. Det vil si at det en veldig bra svarinngang på undersøkelsen. Det jo omtrent 50% av både innbyggere og hyttere I hovedutvalget som har svart, og enda flere på selvrekrutterte. Så det har vært en... Veldig bra svarengang, og folk har vært engasjert. Så, undersøkelsen ble også gjennomført elektronisk med utsendelse av invitasjon til undersøkelsen på SMS eller på e-post. I tillegg ble det lagt opp til at innbyggerne I kommunen kunne svare postalt. 55 personer benyttet seg av denne muligheten. Intervjuene ble gjennomført I perioden fra 28. juni til 11. august. Det var ganske lang datainnsamling. Så det I undersøkelsen så gjennomført en signifikanstesting av forskjeller mellom undergruppene I undersøkelsen. Hensikten med dette å undersøke om resultatene til en undergruppe forskjellige fra en annen. For eksempel om respondentene under 30 år, så det forskjellige fra dem som ikke under 30 år. Eller signifikant forskjell I svarene til de ulike målgruppene og utvalgene. Altså om hovedutvalget svarer annerledes enn selvrekrutteringsutvalget. Eller om hyttere svarer annerledes enn innbyggere. Hvis en forskjell signifikant, så kan vi jo si med 95% sikkerhet at den reell, og ikke skyldes tilfeldighet av utvalget. Så, litt kort om
utvalget da. Totalt så var det jo 2044 innbyggere som svarte på undersøkelsen. Resultatene vekta etter kjønn- og aldersfordelinga i Heim kommune, men ikke etter bosted. Som sagt, for at flest mulig skulle kunne få si sin mening, så ble det åpnet for at innbyggerne som ikke var med i hovedutvalget, kunne delta i undersøkelsen gjennom selvrekruttering. Der ser vi da fordelingen mellom hovedutvalget og selvrekrutteringsutvalget. 1492 i hovedutvalget, 552 i selvrekrutteringsutvalget. I tillegg til å se på forskjellene mellom kjønn, alder, bosted og utvalg, så ville vi også se om dem som sier at de har god kjennskap til vindkraftprosjektene i kommunen, svarer annerledes enn dem som har dårlig kjennskap. Her ser vi da fordelingen i kjennskap i utvalget. Omtrent halvparten svarer at de har god eller svært god kjennskap. Det kommer litt mer tilbake til. Så litt om utvalget blant hytteeierne. Her ble det åpnet for at de kunne selvrekruttere seg. Og her ser vi at av 626 hytteeiere så er det 504 som tilhører hovedutvalget og 122 som tilhører selvrekrutteringsutvalget. Det vi kan si om de to utvalgene, både blant innbyggere og ytterere, det er at de som har selvrekruttert seg selv, eller som har rekruttert seg selv, de svarer jevnt over mer negativt enn de som ble tilfeldig valgt til å delta i undersøkelsen. Så, til resultatene. Denne presentasjonen viser hovedresultatene i en rapport som er utarbeidet for dere, så er det en mer detaljert nedbrytning på undergruppa. Det vil si at vi kommenterer forskjeller mellom kjønn, alder, bosted, utvalg og kjennskap. Men her nå i presentasjonen så er det hovedresultatene som presenteres. Og vi kommer til å snakke mest om innbyggere, men hytteeierne vises også på hver figur. Respondentene ble først spurt om å vurdere sin egen kjennskap til vindkraftprosjektene i Heim kommune. Og her svarer omtrent halvparten av innbyggerne at de har god eller svært god kjennskap til vindkraftprosjektene i kommunen. Vi ser også at hytteeierne har litt dårligere kjennskap til prosjektene. Alt i alt vil jeg jo si at innbyggerne har ganske god kjennskap til de prosjektene. Så var det spørsmål om dersom det skulle produseres med kraft i Heim kommune, hvilken produksjonsform foretrekker du? Og her var det mulig å svare flere alternativ. Fordelingen ser vi her. Det er jo flest som foretrekker kjernekraft og vannkraft. Når det gjelder vindkraft, så er det jo 23% som sier at de foretrekker det. Vi ser også at det er 5% av innbyggerne som svarer at de ikke ønsker mer kraftproduksjon i Heim. Og denne kategorien er da utelukkende. Det betyr at de som har svart det ikke kan svare på andre ting. Vi ser jo at det er jo noen forskjeller mellom innbyggere og hytteeiere, men ja.
For eksempel så er litt flere hytter som svarer at de ikke ønsker mer kraftproduksjon i heimen da. Så kommer jo spørsmålet om man er positiv eller negativ til utbygging av vindkraft i Heim kommune. Og her er jo resultatet ganske tydelig. Nesten 7 av 10 er negativ til utbygging av vindkraft i Heim kommune. Og nesten halvparten sier at de er svært negative til det. Det er også at en litt større andel av hytterne enn innbyggerne som er negativ. Så ble det spurt om hva man mener de viktigste fordelene med vindkraft i Heim kommune. Her kunne respondentene velge inntil 3 alternativ. Det som er litt interessant her, er jo at det er faktisk litt over halvparten som sier at det ikke skjer noen fordeler med vindkraft i kommunen. Av fordelene som nevnes, er det flest som nevner nye arbeidsplasser og næringsutvikling. Og det er også noen som, ja, rundt 2 av 10 som nevner lokale økonomiske fordeler og økt energisikkerhet. Det er også her at det er litt flere hytter enn innbyggere som ikke ser noen fordeler med det, og det er jo ikke så rart. Så snudde vi også spørsmålet og spurte om hva respondentene mener de viktigste ulempene med utbygging. Også her kunne de svare inntil 3 alternativ. Vi ser jo på figuren her at det er jo natur og dyreliv og visuell forurensning som flest nevner. Det gjelder jo både innbyggere og hytteeiere. Så er det kjemst. Støy, som den tredje hyppigst nevnte. Her ser man at det er flere hytter enn innbyggere som nevner støy som en ulempe. Så ser vi jo også at det er 7% av innbyggere som ikke ser noen ulemper med utbygging av vindkraft. Så ble respondentene bedt om å ta stilling til ulike påstander om mulig utbygging av vindkraft i kommunen. Og her skulle de svare på en skala fra helt enig til helt uenig. Og her kommer 4 påstander som har ganske likt mønster i svarene. Den første påstanden som handler om vindkraft er nødvendig for å møte kommunens fremtidige energibehov. Her er 64% som er uenig eller helt uenig. Altså mener ikke at vindkraft er nødvendig for å møte kommunens fremtidige energibehov. Vi ser også at hytterne er litt mer uenig i påstanden. Så handler det om vindkraft er nødvendig for å sikre kommunens økonomiske fremtid. Også her er 64% som er uenig i at det er nødvendig. Eller at vindkraft er nødvendig. Også her er hytterne litt mer uenig. Så det er samme mønster da, på de her 2 påstandene. Et flertall mener at vindkraft ikke er nødvendig, hverken å sikre kommunens fremtidige energibehov, eller på å sikre kommunens økonomiske fremtid.
Når det gjelder om vindkraft er nødvendig for næringsutvikling og fremtidige arbeidsplasser, så er det også her drøyt 6 av 10 som er uenig i påstanden, samme som de to forrige. Og så her er jo lytterne litt mer uenige. Den siste påstanden som har samme mønster er den som handler om naturinngrep. De ble spurt om en eventuell utbygging av vindkraft i kommunen vil gi fordeler som veier tyngre enn de negative virkningene av naturinngrep. Og her er også ja, 66% da, som er litt eller helt uenig i påstanden. Ganske tydelig hva innbyggerne heller mot her. Så er det en påstand som handler om god attraktivitet. Og innbyggerne, eller respondentene, fikk spørsmål om utbygging av vindkraft gjør det mindre attraktivt for dem å bo i hjemkommune. Og her er det at tilsammen 56% av innbyggerne som er enige i at utbygging av vindkraft gjør det mindre attraktivt for dem å bo i hjemkommunen. Det som er verdt å merke seg her er at de yngste innbyggerne i kommunen, de som er under 30 år, og de som er i alder 40-49 år, er de som i størst grad mener at utbyggingen vil gjøre det mindre attraktivt for dem å bo i kommunen. Som handler om informasjon om vindkraftutbygging i kommunen. Og spørsmålet var om de føler de har fått god nok informasjon om vindkraftutbyggingen i hjemkommunen. Og her svarer nesten 6 av 10 innbyggere at de er enige i at de har fått god nok informasjon om vindkraftutbyggingen. Og det her er gode tall. Det er veldig bra. Og det at hytterne sier at de er mindre informert gir egentlig bare en økt tillit til resultatene i undersøkelsen. Så var den siste. Ja, det var en påstand med et spørsmål, hvordan de vurderer kommunens håndtering av vindkraftprosjektene i kommunen. Og her er det 35% av innbyggerne i kommunen som vurderer kommunens håndtering som god eller svært god. Og det her er ikke dårlige tall. Det er helt greit. Og igjen så ser vi at en så stor andel av hytterne gir en tillit til undersøkelsen. Altså hytterne er opptatt av saken, men de svarer samtidig at de har dårlig kjennskap og er minst informert. Så det var spørsmålene, resultatene, på hovednivå. Og da, bare på avslutningsvis da, så er det er jo ingen tvil om resultatene i undersøkelsen her. Altså flertallet er negativ til utbygging, og ser ingen nødvendighet i en utbygging.
også alle altså undergruppene er mer negative enn positive til vindkraft. Likevel så er det noen tendenser i undergruppene, og det her gjelder, altså er gjennomgående, det er at de eldre er litt mer positive enn de yngre. Og vi ser også at de som har rekruttert seg selv til å delta, svarer litt mer negativt enn de som er tilfeldig trukket til å delta. Og det her gjelder spesielt blant hytteeiere som er selvrekruttert. Men allikevel så er det uansett utvalg og uansett altså undergruppe, så er det folk er flertallet er negative da. Så ikke noe tvil, sånn sett det er ingen undergrupper som heller måtte være positiv fremfor negativ. Og så i den hovedrapporten som jeg leverer etter presentasjonen, så vil det jo være, kan man jo fordype seg litt mer i undergruppene og se litt nøyere, hvis man ønsker det. Men det her er hovedtrekket. Så kan man jo si at på bakgrunn av antall svar, så er resultatene i denne undersøkelsen representativt for innbyggerne i hele kommunen. Ja, det var det vi hadde. Ja, tusen takk for det. Jeg vet ikke om jeg hører meg nå, men er det mulighet til å stille noen spørsmål til dere? Ja. Er det noen som har noen umiddelbare spørsmål? Det ser ikke ut som noen som har noen spørsmål til dere. Det er mye å tøkke på, så var det veldig greit framlagt, sånn at jeg tror det var ganske tydelig og oversiktlig. Så ja, vi kan jo bare si tusen takk for en god gjennomgang, så vil vi jo få det på papir etter hvert, så vi får se litt mer på det. Så tenker jeg, vi skal jo ha en presentasjon for, ja, det var vel om et par, eller om nå i neste uke. Ja, femte. Hvis det er noe, der blir det jeg som presenterer, der blir det min kollega Arve. Men hvis det er noen spørsmål som dukker opp i ettertid, som dere ønsker å svare på til det møtet, så er det noe. En tid til dere sender en mail til meg, så kan vi forberede litt hvis det er noe som dere tenker på eller vil ha litt mer utgang om. Så det er noe å komme med det ettertid, altså hvis det er andre ting dere lurer på, ikke til det møtet også, men som dere vil ha svar på, så er det noe å spørre. Ja, supert. Det er veldig bra. Nei, men da sier vi tusen takk. Så var hyggelig. Gjette. Ha det. Ja, det er sikkert noen som vil ha noen kommentarer for dem, om de ikke har noen direkte spørsmål til deg. Så bare hive seg på. Oddlaug. Ja, ordfører. Først vil jeg si at det var en veldig grei, klar orientering. Det ble såpass gode svar og såpass god avklaring på hva folk i kommunen ønsker, og det synes jeg er veldig godt å ha med seg via nå. Det tyder på at vi har gjort en god prosess i kommunen. Har lært til ordføreren som har lagt til rette for det her. Nå kommer du på ekko. Du er på TV på deg, men. Ja, men som ja, vi venter litt til å få fiksa det, tror jeg. Var det? Ja. Da kan du få fortsatt. Det var litt ekkelt med. Nei, bare at du fortsatt hvis du vil si mer. Nei, egentlig så trenger jeg ikke å si noe mer. Jeg synes det var grei tale, greie tal. Folket har sagt sitt, og de er fornøyd med den prosessen som har vært i kommunen. Så dette var veldig greit. Takk.
Bjørne. Ja, takk for god presentasjon fra Sentio. Den var jo ganske tydelig. Kanskje vi går av til noen som vil ha det svaret, og kanskje noen som ikke vil ha det, så de kanskje skuffet. Men folk har talt, og da mitt spørsmål til ordfører, hva tenker du å gjøre med resultatet videre? Resultatet, det her blir jo en del av helheten til det vi har gjort og samlet inn i den, ja, den tiden som vi har hatt i prosessen. Og tanken er at vi også skal ha en presentasjon som vi sa nå den femte til hele kommunestyret. Og så vil det jo være naturlig at det kommer som et på oktobermøte en sak. Vi har jo vedtatt en energistrategi i fjor der at vi hadde, skulle utrede alle fem, så det blir på en måte i forlengelsen til den vindkraftbiten til det da. For jeg tviler på at Anne og Statkraft kommer noen melding innen oktobermøtet, sånn at vi tar et direkte stilling til deres melding. Noe vil jeg ikke tro, men at det blir på en måte som et sånn, hva føles jo planer det da, at det blir som et underlag. For jeg vil tro at folk forventer nå at vi lander det her nå når undersøkelsen har kommet. Vi er på en måte på vei senere ved prosessen, så tror jeg at det er forventninger om at vi skal runde av dette her prosessen så fort som mulig da, uten at vi forhaster noe. Men nå får vi jo en måned nå til mellom kommunestyret til neste, sånn at gruppene og partiene kan få ta det med seg og diskutere det. Ja, oppfølgingsspørsmål. Betyr det at det ikke blir et direkte spørsmål til kommunestyret om for eller mot nå? Altså, det vil egentlig da bare dø ut i sin helhet i forhold til det? Eller vil kommunestyret må ta en endelig stilling til om vi skal ha vindkraft senere? Ja, det er jo det jeg tenker i oktobermøtet, ja. At det blir et direkte, altså det blir en sak på det, der vi må ta stilling til det, ja. På bakgrunn til alt materialet som er samlet inn i prosessen, da. Og det er forresten for dere som ikke vet det, så legger det ut noe på nettsiden, en del sånn oppsamling til det som har vært gjort, og lenket med forskjellige, både filmer og vedlegg, sånn at det går an å gå inn på så der også. Mm. Det, takk. Ola? Nei, det skal ikke være noen stor debatt på dette her, sikkert, men bare noen kommentarer eller refleksjoner av det ene, at det er litt som forventet. Tipset kan være ganske god ting på blinken til det. Bare til å svare fikk noe stort. Det er samsvaret, men nasjonalt er det en masse folk stiller seg til veibasert i kraft. Så det er noe daglig vårt der, for det er signaler som gjør det fra sentralt politisk vei. Ganske tydelige signaler. Vi må bevege oss for å sette seg i stand til å gjennomføre grønn omstilling og bidra til klimavetsninger og så videre. Men det er signifikant som det du har gått inn om å tydle. Så det er noe med meg som retningsgivende for konsensuelle land i noen saker her slik skitt. Og så var hun ikke inne om kommentarkolommen nå, for det tenkte jeg kom det noe spennende, så kom det, det var liksom skitt lyset litt i forhold til hva vi skal ha, og fikk noen ideer, men de får vi sikkert på papir, altså, det, for vi fordyper oss igjen der. Og så er det som du sier på svaret, på spørsmålet fra Bjørne, at dette skal inngå i en total sak som heter noe sånt som E-strategi vind, kanskje, eller L-strategi vind. Så der får vi liksom helheten, for det vi egentlig skjermet respondentene fra, det var å stille opp noen dilemma som blir vanskelig for politikere enn Lell, da. Så må ikke vi ha egentlig ditt landskap her, og dette her med stemmer det at det vil bli mer krevende med kommuneøkonomi hvis ikke sant? Vi får inntekter på et eller annet vis. Hva med det næringslivsmøtet som Motora skal ha ansvar for her etter hvert, og 28, ikke det? Som, da får vi NHO og næringslivet i heim sin stemme. Vi får et kraftbehov. Og det var ikke nok et sånn øyeblikksbilde på at her, de har ikke tro på at vi drong, ikke sant? Mer kraft. Noen mente at vi overhovedet ikke hadde det, og i alle fall ikke vindkraft. Og så spørsmålet er vi kunne sette opp en betingelse for svaret, på en måte gjennom et dilemma da, hvis vi ville gått inn i den bobla. Men det tror jeg har gått.
Og undersøkelsen er, tror jeg, så god som den kan være. Og det, det var det vi ville vette, for å si det slik. Og så får vi politikere gjøre avveiningene når vi kommer så langt. Men jeg er ikke glad i landbasert vindkraft, så for meg er det helt ok det her. Takk. Nei, det er noe, det er jo litt mye, altså det å stille spørsmål sånne til innbyggerne er jo litt krevende og krever at de skal gi et godt svar på, for at jeg kjenner jo selv etter all informasjonen jeg har fått at det fortsatt er vanskelig å vite hva som er fakta og ikke fakta og hva som er rett fakta i de sakene der, for du får så mye forskjellig. Så det tenker jeg at de spørsmålene vi stilte gir oss, altså det må, hvis vi skulle krevet at de skulle ha sagt noe mer om behovet, så tror jeg vi har gått litt utover hva vi kan kreve til folk, hvis du skjønner. Så sånn sett så tror jeg egentlig spørsmålet var grei. Men vi gjerne skulle ha vestet mye mer. Men hvem som sett med fakta, det er ikke så godt å si. Knut Johan? Ja, det er litt i forlengelsen til det en Ola drar opp her da, fordi at undersøkelsen er jo veldig tydelig at den er representativ, og det er tydelige svar, det ser den oss egentlig. Så den er jo ikke vanskelig, den er ikke. Men så er det jo noen dilemmaer som en Ola trekker opp her. Sentrale myndigheter, næringsliv, andre organisasjoner. Og i forlengelsen til det så kan det jo være litt fristasått og så tenke litt igjennom. Altså, flertallet av dem som er spurt ser ingen fordele med vindkraft. Absolutt ingen fordele. Og da kan du tenke, så, ja, hva med strømpris, hva med inntekter, sånne ting, er ikke en fordel, eller tæler ikke nå for folk da? Man kan jo drodle litt rundt det da. Så jeg er jo litt overrasket over at såpass mange er veldig tydelige på at de ikke ser noen fordel i det hele tatt med vindkraft. For det kan jo være sånn at du er imot noe, men å bære så ulempa er jo kanskje litt bastant da. Så, men det blir noen dilemma fremover, det er det, takk. Bare komme til akkurat det siste, jeg tror spørsmålet er formulert som at altså, ulempene er større enn fordelene, så da kan du jo på en måte se fordelet, men at du mener fortsatt at ulempene er større. At, innmer ja, meg det. Ja, og en tidligere plansje her, som okay. Andre spørsmål. Ja. Ok. Ja. Replikk? Ja, liten replikk. Ja, jeg hører hva Singstad sier. Jeg tenker at her har folket svart, og de har svart at vindkraft gjør de ikke noen fordeler med, men de ønsker gjerne andre type kraft. Og det er jo kanskje det vi er nødt til å henge oss oppi her nå, at de ser at kjernekraft kan være en mulighet, og det tror jeg vi bare er nødt til å stoppe og kjøre videre på i forhold til myndigheten. Mm. Svar på den, ja. For det er helt enig i, Odler. Og der har vi noe å arbeide med opp mot Stortinget. Mitt parti i hvert fall har vært veldig tydelig på at vi ønsker kjernekraft på nasjonalt nivå. Så det er nok der jobben ligger ved det da. Så der tror jeg vi står ganske samlet. Og er enige i alle som sitter i rommet her i hvert fall. Så, Ja, da er det. Ja, hvorfor har det kjørt mye å ta inn i seg? Egentlig vi har fått et tydelig signal, men jeg kommer i hvert fall skal ta med meg helsingen for innbyggeren, men samtidig så tenker jeg det er greit at vi alle partiene har nødt til å slå som ordføren sier helheten i alt vi har fått i den prosessen vi må gjøre gjennom før vi gjør en endelig beslutning. Så det blir spennende å se. Jeg er spent på å se hvordan vinkling den saken du varslet her nå i oktober vil ha. Så vil det legge litt føringen for prosessen vi har, tenker jeg. Den blir ganske åpen, den tenker jeg, men vi får se. Bjørne? Ja, nei, da, det var jo et ganske greit resultat i forhold til hvilken energi de ville ha. Det er jo kjernekraft, og som flere har nevnt her nå, så er det det som jeg ønsker at vi skal bruke mer energi på i kommunestyresalen og i formannskap fremover, fordi det er den lengste veien å gå. Slik situasjonen er, og det er der den enkelte som sitter rundt bordet her, hvor kommunestyret må jobbe med sine partier som i dag fortsatt har litt slunket holdning til kjernekraft. Og det er der vi må sette inn støtet, og heller glem vindkraften i heimfølgingen, men jeg er lagt død med denne undersøkelsen. Men kjernekraft, den er kommet for å bli. Takk. Håper det.
Nå har ikke noen flere på talelista, så da betyr det kanskje at vi trenger å lette svønke inn. Så må vi nå få det tilsendt på et tidspunkt. De skulle gjøre det sende nå etter at de var presentert. Det behov for et to minutt? Fem, da. Ålberg. Så det 5 minutter. Det er det som... Men skal vi prøve å begynne på? Det borten er nesten på fjøs. Ja, den er plass, men det husker seg. Da vi klart å gå til saker. Nei, vi har enda en orienteringssak, som, eller skulle vi ta den på slutt? Ikke ta den nå? Vi må ta den nå. Ja. Da er det gjort. Da er det gjort. Sak 24-24. Da må jeg begynne med at det er lukkes. Jamfør offentlig lova om paragraf 23, fjerde ved. Fordi at du skal opptre som eier, og du skal være fellesskap i eier. Ja. Det opprykning av saken som er ved om å bli unntatt offentlig. Ikke videre. Godkjenner vi at møtet lukkes? Jeg vet ikke hvor mye på, men det egentlig selvfølgelig. Ja. Da lukker vi møtet, og så kommende TV-en slås av sikkert. Mål protokollere. Da er vi klart til å gå til de sakerne vi skal behandle. Da er det 129, Fossdalen, søknad om dispensasjon for kommuneplans arealdel for oppføring av bolig. Ja, og det er nok det er noe du er, Even, godt kjent. Born and raised. Yes. Så det er nå, det har jo vært et boligområde i tidligere arealplan, og så ble det bort det nå, under forrige, for det må nå litt, nødvendigvis litt sirkulasjon til på dere boligtomten når de blir stående på 20-årsvis. Even? Ordfører, når vi satt jo i det arealplanutvalget, det er klart at det har vært noe større noe for flere etter arealplanen har vært tatt opp etter tomt og der, altså sånn at tatt opp, og det er noe andre. Og det de vurderingene vi gjorde var jo at, som du sa, det var mye tomte som har stått på årsvis uten at de har vært bøgd på. Og det er klart at vi så jo også på plasser som kanskje så det som mer attraktivt å bruke boligtomt, og når vi skulle gjøre de vurderingene, så er det klart at skulle vi få godkjennelse fra statsforvalter og sektormyndigheter, så kunne vi ikke åpne opp for nye områder og samtidig ta vare på alle gamle. Så det her var vurdert for og imot, og fordel og ulempe med å ta inn og ta ut. Og konsekvensen til det er jo at det naturligvis vil komme sånne saker en og annen gang igjen. Jeg tror også at litt av det som vi gjorde i Fossdalen der, det var i forbindelse med elva. Det var ikke så fryktelig mange år siden at man måtte evakuere folk akkurat i det området, for at elva holdt på å fore over sine bredder. Vi har jo vært borti elva i Sandåa da. Den elva har vi jo hatt saker på tidligere. Nå er det oppordnet, og det er sikra for 200-årsflom i elva. Så det skal ikke være farlig i så måte å bygge hus der lenger. Så det var egentlig bare det jeg hadde tenkt å si i den saken. Takk. Jeg lytter på
at det går for dispensasjon, og det, de tar nå både litt i forhold til samfunnsplanen også, at de ønsker et spredt boligbevegelse, men det som litt i begynnelsen også. At det ikke satt ansynet til alle formål og bygrings mot vassdrag. Ja, en person har noen kommentarer en spørsmål på en dag. Jeg vil føre, nei, jeg kommer ikke til å gå imot det her. Det har jo vært et boligformål tidligere, så ble det tatt opp på Lilla, som han sier. Ja, akkurat i høyreferding. Nei. Ja, ja. Men det der med spredt bebyggelse ute i distrikten, det er jeg litt for da. Men samtidig så tenker jeg at det blir forberedsekret til igjen fra statsforvalteren, som vil si noe annet enn det vi sier. Men jeg har kjempegod for saken i dag. Slik det å bli suttet og drekk. Ikke ta det i blod. Nei. Er det først som har gått? Nå er det sluttet ut. Det betyr at vi er klart å gå til votering da, og at vi er enige med innstillingen. Det sitter som om noen ytre nok. Som i andre fall har vært litt lenger tilbake, og så ga vi dispens, og nå har det kommet tilbake, og det klager fra statsforvalteren, da. Ja, ordfører, har det mye og mangt har vært sagt om statsforvalteren rundt bordet her, og jeg må bare få uttrykk igjen min skuffelse over manglende vilje fra statsforvalteren her. Vi har jo et omforent forslag, enstemmig sånn, i formannskapet der vi prøver å komme både utbygger og statsforvalter i møte, og da synes jeg det litt dårlig at det ikke blir hensyntatt i noen måte med statsforvalteren. Jeg kommer til å støtte konedirektørens innstilling. For jeg mener at vi har strekt oss, det har søkere også, og da synes jeg statsforvalteren også bør vise litt vilje. Takk. Før jeg ser meg andeles enig med hele denne her, men det viser litt arrogant holdning i byen rett og slett, og det er meget beklagelig. Men dessverre, så tror jeg det at det er virkeligheten, at det her er sånn vi må kjempe fremover. Ja, så, men jeg går selvsagt for innstillingen. Gjør det her? Ja, det er beklagelig at statsforvalteren skal være selvfølgelig, men det er hans jobb å ha sin uttalelse i forhold til bebygges i strandsona mer til, men det her er jo en gladsak. Det her er det en som vil bygge, og som det var sagt, så har jo vi på en måte tøyd å komme med et omfrent forslag her, som kan gi muligheten for ja takk begge deler her. Og jeg synes det er egentlig synd da, hvis det her ikke skal gå innom på grunn av statsforvalteren, for jeg tror heimæringen ønsker å være sjef i sin egen kommune. I alle fall så ønsker jeg Fremskrittspartiet å ha den holdningen at den skal ha mest mulig råderett over sin egen eiendom. Så vi kommer til selvfølgelig å støtte det her i dag. Ja, jeg har støttet det som er i innstillingen. Men det står 6. i 11. så det de omgjort, det står 11. i 6. også på ta sikt i følge av vedtaket. Av 6. i 11. står det den, det står 11. i 6. Innstillingen der. Linje 3, eller? Linje 4. Det er dere for alt.
vel for oss for vår tid, da. Ellers så setter jeg deg. Takk, da har ikke jeg noen spørsmål til Tone. Er du klar til å gå til votering? Det var bare det at litt av poenget her med at vi har jo trappet unna strømsonen. Vi har sagt at det blir like mange hus som det var før. Så egentlig så oppfyller vi kravet fra statsforvalteren. Jeg er ikke så sikker på at statsforvalteren har skjønt hva vi har vedtatt. Så at det er viktig, tror jeg, når det skal videre, det er noe at det faktisk blir lagt med en forklaring på hva vi har sagt. Til den sette statsforvalteren. Saken der, så støtter jeg kommunedirektørens innstilling. Jeg tror dette her er veien å gå. Det vil bli mye kritisert hvis vi ikke gjør nok i forhold til energi sparing. Mm. Ja. Samfunnshuset lurer jeg litt på. Jeg kan spørre om den saken her. Eller kommer det utenom? Det tenker jeg ikke endrer et samfunnshus. Nei, da tenker jeg enhetlig på det. Om det blir gjort i restaureringen. Jeg tror det er noen tanker om de el-systemer, for det er bra, sånn at da vil jeg tro at det kanskje blir nytt i hvert fall, ja. Vi skal møte om det i morgen. Ja. Ja, synes det er bra. Bra utredning, bra saksframberg. Det viser jo potensialet i å drive med ene. Og gjort beregninger her i forhold til det er på lang tid vi trenger for å tjene her, og det er jo ikke håpløst det egentlig, så absolutt bra. Det er mulig støtte å forutsette, og vi må jo forutsette at vi både søker og får ingen krav. Men det gjør vi. Nei, støtter saken der også, bare... Jeg så at regnestykket var på en måte nyansert med mer opplysninger enn bare det som forklarer nedbetalingstiden på investeringer. For det, i det ene tiltaket i hvert fall da, som gjelder skolen, så er det rett og slett plunger og heft og kostnader med å drive reparasjonen på anlegg som lenger ikke har ettermarked mest. Da. Som er kanskje den største innsparingen, og det er viktig for oss å vette det jo. Og så tenker jeg at dette er jo økonomisk oppsatt da, nedbetalingstid, men vi skal tenke på at den strømmen hvis bare egentlig går inn i energimiksen og erstatter kanskje fossilt brensel da. Det er ikke tilfelle, selv om det ikke er det store, så har jeg tro på Enøk som grep for å hjelpe til i hvert fall. Bjørne. Jo da, takk for det. Absolutt bra tiltak. Det er bare et lite spørsmål til oppsummeringen som står på her, så står det inntjeningstid. Det skjer at sodien da står på 37,0 år. Det er vel sikkert riktig det, men da er det vel faset ut på det en og to ganger. I forhold til levetid. Men jeg vet ikke om noen som kan svare på det. Ola snakket om i stedet at det er det komponenter som er såpass dyr å holde drift at hvis du kun kjøper energibesparelsen, så er inntjeningstiden 37 år, men hvis du kjøper en kostnad du har med å
holde drift eller har i dag, så måske det er veldig fort, etter 5 år innen innkjenningstid, så regner med alle kostnader, ikke bare strømkostnader. Ja, lite spørsmål, så det litt sånn teknisk som ikke jeg forstår med noe på, vet du, ikke den som ingeniører ikke ser, vet du. Men når det gjelder Harsha svømmehall, det står at det går, kanskje kan være hensiktsmessig å lage solvarmen i bakken og bruke den til oppvarming av svømmehallen resten av året. Det mulighet, eller er det batteri? Men lagre det hele, ikke sant? Lager varmen i bakken. Gjør den det, ja. Så kan du bruke sånn her. Ja, kjøre den her. Det var varm vatten som kunne kjøre den en gang på varmvattnet, sånn jeg var ned i 20 grader. Ja, er det noe som vi gjør i dag, eller er det noe vi må investere i for fremtiden? Det? I dag så nytter vi varme på bakken. Men vi kan, hvis vi kjører mer solenergi ned i bakken, så krever det mindre hengt opp igjen. Det er kun så hardt og sømmer vi har det inn i dag. Ja. Som gjennomføres i 2025 nå på den første innstillingen her. Heim helsesenter, pakke 1 og 2, Halsa, barne- og ungdomsskole, Halsa, Halsa svømmehall, pakke 1 og 2, Sodeskole, pakke 3, Hemnehallen, pakke 1, og det vi 8.500.000 til gjennomføring, og det innarbeides til investeringsplan for 2025. Er vi klart å gå til votering på det? Så er potensialet for ny vannkraft i en kommune. Det har vel Sorka gjort en jobb for oss. Så da er det at vi tar saken til orientering og legger til grunn for videre arbeid med kraft. Hvis du har noen kommentarer eller spørsmål til det. Oddlaug? Nei, egentlig så synes jeg dette er en fin sak, og det finnes jo muligheter. Det som jeg er redd for, det er at det er mer begrensninger. Ikke muligheter, sånn som situasjonen er i dag. Men jeg synes det er bra, vi må se på det her og håper bare at det blir noe politisk sammenhet. Ja. Bernd? Ja, det er jo et potensiale som ligger i å utnytte lokal med her mindre vassdragene og sånt. Så det er klart det er en lang vei fra at man har ledet på et potensial, og det blir gitt konsesjon og eventuelt blir bestemt å bygge ut. Men det gir oss en oversikt, og det er i hvert fall en start. Og så gjør det opp til rettighetshavere her å komme i gang i forhold til å gå rundt med konsesjonen. Ja, det er ikke mye her vi kan på en måte påvirke, men det er synlig opp for oss. Og vi vet det når det en gang kommer i rettighet som en eventuelt uttalelse til en konsesjon og legger strategien på det. Så det er et veldig bra utgangspunkt for dem som ønsker å utvikle det. Bjarne, først og Sola. Ja, det her er absolutt musikk i ørene for Fremskrittspartiet. Det er å utvikle mer vannkraft. Det er det potensialt flere plasser som nå har vært sagt her, og derfor er det viktig at den er positiv til det her, og det er jo faktisk en helt grei utvinningspotensial i forhold til strømmengde her. Altså kraftmengde. Så det her er jo noe som man vil berømme Sorka som en innovativ aktør. Ikke bare på dem heller selv på mye, men de er jo en kraftleverandør i dag også, men at de går litt mot kjellingen mot strømmen som det er i dag. Det er alle sammen roper om vindkraft, så går de litt mot vannkraft, og det synes jeg, for å se det på godt norsk, det er steintøft. Så det her synes jeg er veldig bra å berømme
sørge for initiativer. Jeg håper at det ikke er noe kjeppe hjula for dem I forhold til andre rigide saksbehandlere. Takk. Ja, jeg litt på siden til saken kanskje, men jeg tykker det veldig oversiktlig og god informasjon til den saken, slik at vi ser hva potensialet vi har. Eller vi har en ta til litt mye kanskje, men det, vi skal nå tross alt sette det her I en sammenheng med en energistrategi, og da jeg litt inn på sånne her minikraftverkene som I alle fall liksom rammer I dag, ikke virker den interesse og blant profesjonelle aktører som, som de over 3,7 GWh var det da. Ja, og det der siste kategorien potensialet stest, og for så vidt, og da kan en slappe av litt mer, for de vet hva det kronglått når det konsesjonsprosessen blant annet er. Men jeg tenker hvis, og en strategi skal være en vei på, på bevegelse fra plan til operasjonell tilnærming I et eller annet slags gjøremål. Og Men jeg tror ikke kommunen bare ved å veta I energiplanen stavler opp et apparat som kan være kan du si, til rådgivning da, for, for mindre kraftutbygginger. Det tror jeg det mye rettighetshavere som står alene om, eventuelt I fellesskap med andre. Jeg har prøvd å gå til den verden selv, og det ganske tidkrevende og tålmodskrevende. Og det, med et eksempel så tror jeg det tog en 5-7 år også. Det hjelper ikke på. Så tenker jeg, hvis vi virkelig vil ha felløst det her, og ikke bare ha det som en erkjennelse, så må vi vurdere om vi har ressurser, eller kan stable ressurser I rådgiverapparatet vår, som kan bistå og rådgi og støtte opp og organisere en felløsning av potensialet. Hvis ikke, så tror jeg det bare blir talt på arkivet. Mye til å gjøre. Hvordan måtte du først og fremst å ha på? Ja, det jo flere hensyn bak saken enn det at det bestilling selvfølgelig, og at man ønsker å få en oversikt for å se hva vannkraft kan utgjøre. Og så det jo reelle potensialer, det kan jo diskuteres, men det opp til 110 GWh som I litt større spektret, som kanskje grenser mot å være kommersielt forsvarlig. På sånn sett så det litt kraft å få produsert. Perspektivet her da, det sammenligner man jo med kjernekraftverket, men skikkelig godt på fattigene, så det på 12,5 terawattimer. Og her det maksimalt 0,1 terawattimer, så det ikke enorme mengder. Men det et bidrag, og det kan samtidig være gode inntekter til både grunner og glasselskap som gjør det. Så med den innstillingen som så oppfatter jeg jo I hvert fall det som en bestilling til at vi for eksempel kan oppmuntre en sorgfas som med det og som utarbeider og fortsetter å gå videre med dialogen med dem som utbyggbare. Og at vi kanskje klarer å realisere noe med det. Og så det som kjent og flere vært med inn på, ikke en kommune som grunner I noen, mange av de tilfellene her. Men, for det selv så det jo viktig å få opp til alle kraftproduksjonen uavhengig av hvem som grunner. Takk. Ja, bare sånn I forhold til hva vi altså Europover er jo et sånt energiblad, på å si fagblad. De skriver det at vi har 850 småkraftverk I drift I Norge I dag, og 200 mini- og mikrokraftverk. Og de produserer altså 11 terawatt I dag, og det senere, da snakker vi om at da vi jo på det, det kjernekraftverket vi snakker, og potensialet rundt omkring I Norge kjempestort innan, for det til egentlig helt minimale naturinngrep. Det jo det som hele poenget med at vi var bestilt med utredningen. Så det I den store sammenhengen så et småkraft ganske betydelig. Vi snakket om det sa vi må få besøk ut I korridoren, at det det. Knut Johan, du måske ha det. Ja, Olfer, det en ting I tabberen jeg ikke får til å stemme på, og det det som på Eidsfossen her. For der det et kraftfelt som nettopp tatt ut av drift. Og jeg klarer ikke å finne igjen det I tabberen.
Det står riktig nok Eidsfossen en plass, men det står at det I drift, og at det området Vinjefjorden. Så det må være noe annet, tenker jeg da. Så jeg savner det I tabellen. Altså Vinjefjorden, ja. Det var det, det ble det. Ja, så det. Ola? Ja, ordfører, det var bare det at... Jeg tror ikke vi skal dømme de minste vass, eller vassfallene heller uøkonomisk. Det bare at de har et format som gjør at de kommersielle aktørene ikke finner det rasjonelt å drifte dem. Men de kan gi like godt vedlag per krone investert dem som de større, men da har de ofte kortrest driftspersonell blant eierskapet da. Så det en av den siden av det. Ellers så synes jeg at vi skal ikke glemme nettopp det her med et av fortrinnene med mange bekker små og lokal og småkraft og minikraft spredt. De kan avhjelpe mye nettutbygging som koster penger. Hvis du får forsterket forsyninger I de rette områdene, så sparer du mye linjebygging og nettforsterker. Så det ikke uvesentlig. Høyde jeg noe flere på Lesko? Det noen som ønsker ordet før vi går til votering? Eller har noen flere spørsmål? Det vi ikke. Det var det eneste vi vet at. Vi sa 133, høringsuttalelse, ny valgforskrift. Noen som har noen kommentarer eller noen spørsmål til? Har du hånden opp? Ja, jeg vet. Ordfører kan ta litt kommentarer og ta støttet. Høringsuttalelsen som ligger fra kommunen. Det vel flere rundt bordet her som har prøvet det her med å sende inn liste og registrert liste og det ene og andre. Og det tungvint nok som det så at det skal gjøres enda mer tungvint, det det ikke behov for. Selvfølgelig skal det være transparent og ta alt det her med valg, men det må gå an å bruke fornuft da. Takk. Ingen som har noe annet, da kan vi gå til votering. Det eneste vi vet at. Søknad om støtte til oppstart Alstad PUK. Innvilget inntil 100 000 I støtte for oppstart av bedrift for produksjon av byggematerialer av mineraler. Det næringsfondet. Hvis man har noen kommentarer eller spørsmål til det. Det ser litt sånn ut. Eivind. Oi. Ordfører, det et spørsmål. Det står jo snakk om, det jo snakk om, ja, nå kan jeg vel ikke snakke så mye om det som står I rutter. Men det jo snakk om å etablere et stenbrudd her, ikke det? De har et stenbrudd, ja. Jo, de har stenbrudd, ja. Ok. Ja, da trekker jeg. Ok. Ingen annen spørsmål. Vi klar til å gå til votering? De har et steinbrudd på tur ned mot Dalenskjøl, skal vi se. Dalenskjøl. Ja.
ble enstemmig vedtatt. Det en sak om økonomisk støtte til en Håvard Verkland som skal til Lyon på februar. Bernt. Ja. Dette her synes jeg vi har en grunn til å være stolt av den der kokken vår, da vi må nesten kalle det, kokken vår. Jeg kommer til å støtte dette her med alt det. Jeg synes det kjempeartig. Og jeg tenker det skal godt gjøres at det dukker opp en sånn mulighet til i heim, da. Og det, da skal du ha så en mulighet for å bistå en av våre til å forhåpentligvis da, i hvert fall pallen, helt størrelst, i VM i fokkunst, det skal vi være med på også. Jep, Knut Johan, for noe da. Arthur, det her er jo en person som vi har vært med og støttet tidligere. Og han har jo vært orientert i kommunestyret og hatt det flere ganger. Og han virker jo oppriktig stolt av at Nett er fra denne plassen. Så det betyr jo en del for oss det. Så er det som Bernt inn på her da, hvor ofte får vi oppleve det her? Det tror ikke jeg er så mange ganger. Så. Jeg er så heldig at jeg har vært i den der mathallen da, i Lyon, der som det skal foregå der. Og det kommer til å bli en opplevelse, gjerne. Og det hun så som vi fikk til Trondheim nå i vår, det var en opplevelse det også. Og at Heim kommune profilerte seg og kjempebra. Mange som hattes diss og sånn, og det håper jeg at den kan klare å skape litt av det samme under VM-er da. Og han har bevist at den er Europa-toppen. Så det her det er ganske unikt for vår kommune. Og i sånn sammenheng så er jeg sikker på at vi får tilbake pengene våre. Og det er noe vi kan være stolt av som kommune og som bøg. Og et forbilde som vi støtter på om da. Og det er 100% støtte herifra. Takk. Ola? Ordfører vil være med å gi en positiv helsing i saken. Jeg tror det er en uvanlig sak. Jeg tror ikke vi får så mange til det her, men det går an å håpe. For det er mye dyktige folk i heim. Men Håvard er i alle fall dyktig og i sett fag, og så i tillegg så enda en frem, ja, en hivens kar sånn i måten han er på da, sånn at han er en god ambassadør for oss i den forstand også. Han virker ned på, og slik som vi gjerne ser, dem som skal representere oss, tykker jeg da. Og så får jeg bare lyst til å si at han skjønner noe hjertelig lykke til, det blir ikke bare med penger til her, han må jeg har jo bedøkt løkkes med faget sitt, og det tror jeg han kommer til å spenne sin i for å gjøre, og jeg har god tro på han. Og så bare til slutt har jeg lyst til å si at jeg satt en ekstra pris på at hjemme punkt 2 og 3 her, som gir oss noen spin-offer som jeg har litt sansen for i tillegg. Så lykke til. Mm-hmm. Takk. Da var det Oddlaug for en Bjarne. Ja, jeg har egentlig ikke så mye mer å tilføre her. Jeg har bare superlativer å snakke om dette, for dette her er kjempereklame, profilering av Heim kommune. Det er en fantastisk fyr, og det er en fantastisk kommune han får lov til å profilere også. Samtidig så er det, som Heng Ola sier, punkt 2 og 3 har også stor betydning for meg. Får vi til punkt 3 også, så er det jo enda en gevinst. Nei, så dette her er bare helt topp. Bra, Bjørne. Ja da, uten tvil, en god kokk og en god ambassadør som har fremstått. Og så er det jo også en uvanlig sak, i og med at, så vidt jeg vet, så er det blitt adresse her hjemme. Og det betyr jo også at vi når vi gir næringspenger, eller i hvilken konto der skal belastes, det er jo disposisjonsfond, så er jo også det litt uvanlig at vi støtter noen utom kommunen, selv om det er en hemmering, eller heimværing som det heter i dag da. Så jeg kanskje synes at beløpet er stort nok til en sånn uvanlig sak, men jeg ser jo at
intensjon her i punkt 2 at at vi ønsker å få et bra utbytte av det, og det vet vi jo selvfølgelig ikke i forhold til, til markedsføring av vår fine kommune. Og om vi da får muligheten i punkt 3 her for å påvirke det, det vet vi heller ikke, for det her blir noe, det er noe fylket som avgjør. Og der, da må vi nok i alle fall slå sammen og i formannskap og kommunestyret og øke trykk oppåt fylket, i alle fall skal vi klare å få til punkt 3. Men vi har jo partiet som sitter i føring, så det er alltid mulig. Hvis den vil benytte seg av å påvirke i det politiske miljøet i forhold til punkt 3 da, som har med restaurant og matfag, og det er ingen ettertraktet uten her. Men vi kommer til å støtte det her. Som sagt så synes jeg det var litt høyt, men hvis kommunedirektøren har det her et riktig anbefalt løp, så skal ikke jeg være den som er brangstilt til i dag, men så vi ønsker selvfølgelig å overøke av en lukke til. Takk. Jeg tror det når vi snakker om ambassadører for kommunen, så er det ofte at de bor litt utom på en måte, for å kunne målbære våre ja, reklame på en måte. Det er litt vanskelig å være ambassadør og bo innen da, kanskje. Så jeg tror nok at det skal gå til altså, at den ikke er det, men han er duktig til å nevne at den er herifra. Da. Det ser vi nå, alle proffe reklamesnutene som for over veggen når vi var i Trondheim og kikket på nå, så er han ganske tydelig på at den er fra oppvokset på Kyrksetterøra. Så det har med seg, han har gått kokkelinje her også. Ok, men da tror jeg vi klarte å gå til votering. Det ble enstemmig vedtatt. Da er det sak 136, forespørsel om kjøp av aksjer i Trønder Energi Vaktholding. Jeg håper at du har lest det godt, for at det er litt grunnlagt sak, på en vis. Det er greit å forstå det rett. Så det er altså da KLP som har kommet med forespørsel om å kjøpe deler av kommunene sine aksjer i Trønder Energi Vaktholding AS, ANEO. Så vet jeg hvordan, Morten, har du bare dra oss litt gjennom det, sånn at vi får det helt tydelig? Ja, jeg skal prøve å være kortfattet, men litt min fremtidenskap. Jeg kan si at saken må betydelig være før jeg fikk inn det bildet på side 2. Der man har en oversikt av selskapsstrukturen. Det er viktige momenter som vi gir til ansvar. Først er det et initiativ fra KLP. De har tatt kontakt med eierkommunene i Trøndelag Vaktholding AS. Og det er da et datterselskap til Trønder Energi. Altså, de ikke foreslår å selge Trønder Energi og sånn aksjene sine. Det er viktig å få poengtert. Men KLP har bygget seg å kjøpe seg opp i det felles eierselskapet som eier 50% av ANEO. Altså det som er beskrevet som det nye fornybare konsernet. Det eier Trønder Energi Vaktholding AS 50% av, og Stavanger-selskapet Hightech Vision, et privat finansieringsselskap, eier den andre halvparten. Og da, som sagt, KLP ønsker å kjøpe seg opp, og da ikke fra den eierposten som Trønder Energi har på 51%, men der kommunene og KLP direkte eier, altså 49% samlet sett. Der ønsker KLP å øke posisjonen. Vi vil fortsatt, om vi går for et salg, eie ha det samme eierskapet i Trønder Energi, og gjennom det fortsatt ha kontroll på Trønder Energi Vaktholding gjennom det indirekte eierskapet på 51%. Grunnen til at saken lener seg i positiv retning, som jeg har beskrevet i saken, det er jo at Trønder Energi Vaktholding AS er et investeringsselskap som skal investere i fornybar energi. Ganske betydelige miljøinnbeløp i årene fremover i Norge og Norden. Og de har skissert at det vil bety at de over tid ikke får til å betale utbytte.
Altså det en det det man kan kalle et risikoselskap. Man ønsker å gjøre store investeringer, og det man tjener på veien først og fremst penger man skal investere videre i vekst. Det også ligger litt i navnet Tønder Energi, vekst, holding. Det litt poenget med selskapet. Samtidig så Tønder Energi strukturert sånn at det her forutsigbare, faste utbytte som eierkommunene kanskje alle har opptatt av i praksis, det sikret gjennom eierskapet i Tønder Energi, som har en veldig klar utbytteforventning. Og det var der, for å si, vannkraften i all hovedsak ligger. Det klassiske Tønder Energi som vi så ned fra før. Så det litt strukturen på det. Nå det sånn at vi og de andre eierne eier betydelig mer aksjer enn det KLP har sagt at de ønsker å kjøpe. De har gitt det i ramme som de ønsker å tilby seg å kjøpe. Og så er det opp til de ulike kommunene om man ønsker seg allerede tatt og i driftet hvor mye. Om vi for eksempel sier at vi vil selge alt vi er, da vil det sannsynligvis være mer enn det KLP er villige til å kjøpe. Så det for å beskrive saken. Ellers så kan jeg også si at det var en dialog mellom kommunedirektørene i eierkommunene om å fremskaffe en ekstern vurdering av verdien på Trønder Energi vekstholding for å sammenholde mot prisen. Det fikk vi tilbud på. Tilbudet var da på 1 million. Og da var det en, to kommuner som var interessert. Og det var vi og Selbu. Og vi var fort enig om at en halv million til hver var for mye. Og grunnen til det at den eksterne vurderingen vil i stor grad handle om tro og tvil om hva det her selskapet vil gjøre hver dag 10 år. Altså det er noe fasit. Det er en kvalifisert gjetning av verdien. Og det vurderte vi administrativt at det ikke var verdt en halv million. Det har vært prisen vi har måttet betale for det. Så derfor må formannskapet nøye seg med kommunedirektøren tro og tvil og eget skjønn for å vurdere det. Men vurderingen fra min side er først og fremst at dette er et selskap som ikke vil, som selv har sagt at det ikke vil gi noe særlig avkastning på grunn av at det er i en oppbyggnings- og investeringsfase. Og det er usikkert hva verdien vil være om 10 år. Det er stor sannsynlighet for at den vil være minst ikke høy eller høyere. Men alternativet for oss, det er å plassere pengene på noe som gir en jevnere og mer forutsigbar og tryggere avkastning over tid. Også i de 10 første årene før vi kan forvente noe for utbytte. Og så blir det ikke mest sannsynlig ikke salg av alle heller, men jo mange som nevnt. Nei, det var kanskje Skøvn som har vært tydeligast på at de trenger pengene i offentlighet i hvert fall. Mm. Og det har vi sett i avisa. Så de blir uttrykt for at de snur alle stedene og ser også på det her. Og så er det flere kommuner som ikke liker offisielt har gitt uttrykt for at de må vurdere helt eller delvis neste år. Så vi har ikke noen garanti for at vi får selvt alle aksjer om det er det man ønsker. Så sånn sett så er det greit å ha det med seg. Selv om det priser selskapet, eller vår post i selskapet til ca. 160 millioner, så er det lite sannsynlig at det er noe vi kan realisere. Jo. Men her var det en antyd av mellom 40 og 160 som sannsynlig, hvis man ønsker å selge. Ola? Ja, ordfører, det er mulig å avsløre at jeg ikke har lest saken fullgodt, men skumma jo en gang jeg gjorde det og forstod. Grove jo. Og det er jo en stor sak da. Med utfallsrom opp til 160 millioner, så er det klart at det ikke er noe hvilket som helst slags avgjørelse vi skal inn i. Så det er grunn til å lese av en gang til her og skal til kommunestyret, og kanskje to ganger av. Og så er det jo salg i et marked egentlig vi skal vurdere, selv om vi har en tilbyder. Og han definerte et maksvolum. Og da blir det et av spørsmålene, det blir
eierkommunene i dag, er de på en måte koordinert slik at i tilfelle de er større salgsinteresse enn kjøpsinteresse, vil det være en relativ fordeling av salgsposisjonene, og vil prisen være din summe til alle selgerne? Jeg ser direkte en nikke av, det høres noe greit ut det, ja. Og så tenker jeg om litt sånn med skråblikk og litt glimt. Kanskje at vi møter jo Aneo da, som er det nye fornybarselskapet her, i flere slags posisjoner vi da. Så tenker jeg at det er jo et litt sånn spørsmål for meg, hva står i strategiplanen der? Altså, vi kjenner dem jo på vindkraftinitiativ, som det mer løylig kan sies at det ikke ser spesielt lyst ut for at får tilslag i heim, jamfør innbyggerundersøkelsen og stemningsbildet totalt sett. Men er det på en i bivinkel de satser på alt som er grønt og ikke nødvendigvis vindkraftsatsing, eller hva er det de jobber med? Kan noen si noe om det? Primære store markedet som man tenker å investere de store pengene i. Og det, jeg husker ikke nøyaktig tall nå, men bare som om 10 og 15 år er da, man tenker å investere i våre programmer. Det er primært vindkraft. De har vel allerede investert litt i Sverige. Det ser ut at det ikke bare er en vanskelig å etablere på langvind. Så sånn sett så er det Norden som er markedet der, så de er ikke slås til Norge. Men de driver også med andre deler av grønn energi, med et annet energistyring, solceller og utvikling av teknologi som reduserer selvfølgelig. Så de har flere markeder de er inne i, innenfor fornybar og grønn energi. Så det er et allsidig selskap sånn sett, men igjen, det er langvind som er det store fokuset. Foreløpig så er kjernekraften en ut av det de skal jobbe med. Hvis det var et spørsmål om det. Ja, interessant. Ja. Takk. Da har jeg Bernd, Knut, Johan og Bjarne. Ja. Det er jo en sånn veldig prinsipiell sak da. Og så er det viktig at vi understreker da at vi det er ikke arvesølvet vi diskuterer denne gangen, men det ligger i Trønderenergi, i vannkrafta, i eierskapet i Trønderenergi. Det her handler om det andre selskapet som jeg forstod det når vi diskuterte om vi skulle si ja eller nei. Det var basert på Trønderenergi i seg selv ikke hadde finansielle muskler til å posisjonere seg i forhold til grønne skiftet. Det er jo sånne ting, så kom det en stor privat investeringsfond gjennom Hightech Vision, og så lager han Aneo. Så er det jo spørsmålet mitt da, blir om det er det rett av kommunen, med kommunen, med den eierandelen vi har der, og våre i et sånt type risikomarked. Det er sånn jeg tenker på det. Er det rett at vi skal stille vår kapital disponibel for å ta kanskje høy risiko? Hva skjer for eksempel med Aneo, eller det hele her, hvis investeringene bare venter på seg, avkastningen av dem skjer for seg, venter på seg, hvordan ser jeg det i forhold til, blir det behov for å kjøpe inn penger? Det er mange sånne ting som jeg tenker er at jeg holder imot at vi kanskje skal gå inn for et salg. Og så jeg tror ikke at vi får selt alt, for jeg tror interessen for å selge i denne runden kommer til å bli ganske stor, da. Så, så,
Så jeg tror nok jeg kommer til å gå for alternativ 1 her. Og så er jeg aldri fornøyd med punkt 2. For det blir på en måte neste diskusjon. Og den må vi ta på alvor da. At vi sørger for at et sånt overskudd, et sånt salg da, gir oss kalle det varige avkastning som vi kan bruke. At vi plasserer eventuelt det pengene i ting som er varige, som står seg, som helt riktig er sånn kjempehenke med et pennestrøk og ja, bruk opp da. Så det er sånn, det er ganske viktig for meg da. Og vi plasserer dem heller og henter ut avkastningen nå i stedet for å vent i 10-15 år med å hente avkastning. Jeg tror det er et viktig poeng for meg. Vi har jo noen utfordringer fremover i helg. Vi har blant annet et innstillingsskudd på 25 millioner som skal hentes inn i løpet av de neste 12 årene. Så vi er nødt til å begynne å tenke på hvordan vi skal roe oss på det, og dette kan være en av de mulighetene. Ja. Takk. Skal vi se noe? Ja, det har vært en replikk fra Bjørne først, og så kunne du ha på. Ja, gode betraktninger, Bjørn Olof. Jeg gjelder helt og holdent akkurat tunnel kunne være, om ikke hva som kunne sagt det, så var det for de tårer så langt unna. Det er betimelig, og nå har vi hatt tidligere i dag, altså det står jo i deres intensjon at man altså skal drive med vannkraft, vindkraft og indirekte tekniske løsninger, teknologisk utvikling. Jeg har ikke sett så stor investeringslyst på vannkraft i det her selskapet Trønder Energi vekst. De er nok mer interessert i vindkraft, og derfor er den bra betraktningen din veldig bra, og jeg takker for at du tok det. Takk. Da er det Knut Johan, og som Bjørne, Oddlaug og Even. Så, ja. Ordfører, det er en interessant sak. Kommunedirektøren har jo beskrevet det bildet over eierforhold og de økonomiske aspektene i det her på en god måte. Jeg anser jo Trønder Energi som altså morselskapet og i utgangspunktet en økonomisk aktør, men også en samfunnsaktør i den regionen vi bor da. Og der er jo vi eiere, og vi er også eiere i Trønder Energi Vekst Holding AS. De økonomiske vurderingene her er jo beskrevet, og det med punkt 2 da er jo helt vesentlig hvis den skal sende seg ut. Fordi at hvis ikke vil jo det her være en veldig kortsiktig økonomisk gevinst, uten sånn veldig stor effekt da. Jeg vil likevel dra litt tanker rundt det prinsipielle, rundt eierskap da. Vi ser at en del sånne samfunnsviktige bedrifter, at eierskapet til det offentlige og eierskapet til kommunene, det fragmenteres. Og da sitter jeg igjen og spør meg litt, hvor mye styrer vi egentlig? Og det spør jeg meg i utviklingen her også, av Trønder Energi Vekst Holding. Ja, det er risiko knyttet til det. Hva skjer hvis det går bra? Hva skjer hvis det er Trønder Energi Vekst Holding som sitter om 10 år? Og er det viktige selskapet? Styrkeforholdet imellom selskapene, hvordan vil det utvikle seg? Og det handler litt om tro og tvil, som vi går inn på. Men rent sånn prinsipielt, så synes jeg det er uheldig at eierskap fragmenteres. Sånn. Og jeg synes det er veldig uheldig at en del til Kommune-Norge har stilt seg sånn at det er ikke det som vurderes, men det er om vi trenger pengene her og nå, som utøver eierskapet. Det synes jeg er en dårlig måte å utøve eierskap på. Så måten vi gjør det her nå, på å ta en ordentlig diskusjon, hva vil vi med selskapet, det er veien å gå. Og som sagt, jeg er skeptisk til fragmentering av eierskap, selv om
De sitter veldig tett lag. Så jeg redd for at vi mister makt i det her. Vi mister en stemme. Og jeg mener at vi også har en økonomisk posisjon til at vi ikke trenger å foreta oss noen nå. Og holde derfor dit at jeg er på aller siste forslaget fra anlegget. At vi takker nei til å selge aksjer på nåværende tidspunkt. Og skulle det nå være sånn at KLP her da har kommunisert rett, så skal han utgå bort ifra at de er interessert fremover her. Så men det er jeg synes det har vært en litt uheldig utvikling i det med eierskap fra kommunene de siste årene. Der vi mister litt styring og kontroll med selskap. Og det synes jeg vi bør trekke litt oppmerksom på. Takk. Ola Morten vil ha en kommentar på det. Ja, det litt som var bakgrunn på fusjonsprosessen er vår områdelsering av selskapet. Litt tilbake til det om det man splittet selskapet i den konvensjonelle delen som Trønder Energi har vært. Av hensyn til selvfølgelig utbytte funksjonen og eierskapet i Trønder Energi. Flere arbeidsølger da, som måtte gjøre som jeg sa. Og at man skilte ut litt av virksomheten i et eget vekstselskap for å kunne ta det som selskapet selv mente var nødvendig å investere for å utvikle seg videre. Sånn at man ikke fikk risiko for at eierne måtte inn med mer penger, som er en av de tingene som alle selskap ser på som negativt for kommunalt eierskap. Det er at man ikke får vite å få noen skuld fra seg eierne. Man har et utbytteforventning. Men ikke håp om å få noe kapitaltilførsel fra eierne. Så derfor ble det skilt ut om man hentet en kapital fra et Vision i stedet i et fellesskap. Og så har man jo prøvd å sikre seg på at man har ganske forutsigbar drift i Trønder Energi, som da er utgangspunktet for en stabil utbytteforventning, samtidig som Trønder Energi AS selv eier 51% av holdingsselskapet. Sånn at man har eierkommunene i fellesskap har fortsatt kontrollerende majoritet indirekte i Trønder Energi Vekstholding i tillegg til det direkte eierskapet. I dette tilfellet her så er det jo KLP som styrker sin posisjon på bekostning av kommunene i den grad kommunene sier ja til selv av den 40%. Men det er nok litt det som du vet på, som er bakgrunnen for at saken som vi gjorde for en par år siden, da vi var forhengig av kommunestyret, og vi sa ja til den fusjonsprosessen og fusjon på fusjonsprosessen som var da. Så sånn sett så sitter vi fortsatt med kontroll på selskapet her i nå. Takk, da er det en hjørne. Takk, ordfører. Jo da, det er en spennende sak. På mange måter, og at vi er da en medeier i det selskapet er noe som nå da skal tilby KLP å kjøpe inn mer. Der, vi har hatt en undersøkelse da, og der vi viser at i hvert fall i Heim så er vi så interessert i vindkraft. Og det synes jeg også, er jo noe som vi som politikere må gjengi. Selv om vi ikke har kommet i mål med den avgjørelsen enda, men altfor når den kommer, så bør vi være en promotør for at vi ikke er med i selskap som gir vindkraft, for det er jo noe som kanskje heimeværingen ikke vil. Når det så er jo KLP et stort selskap. De har umåtelig mye penger. Og de skal vareta mange ting her, og så har de investering og fond som er en del av sin virkeområde. Her sitter da strategiske folk som er gode på tall og som ser et marked. Det er for ikke noe de ønsker å kjøpe seg inn i det her, og har fortsatt tro på at det her kan vokse så mye på grunn av den vindkraftsbiten som Norge er skrudd inn i dag. Så er det nå snart et valg som kan gjøre at den vinden kan endre på seg da. Så jeg er betenkt da i alle retninger, og jeg synes det er
en prosess som vanskelig å ta en reell avslutning eller en tils eller en beslutning på i dag sånn som saken ligger. Ikke for det dårlig saksframlegg, ja, tvert om, men det det her en strategi som ligger under det, hva det vi egentlig da vil med våre penger. På sikt vil vi selge oss ut og bruke det til en annen, vil vi bruke fortsatt å være med på å investere mer i selskapet her. Så det jo noen strategi som vi må ta når vi skal ha strategi sammen på våre selskap, som vi normalt bruker å ha en gang i året. Så noe mer enn det jeg vil si, men jeg har tenkt. Takk. Takk for å informere om at det en frist her da, det derfor at det haster litt, og det var på september at den fristen, eller at muligheten utgår, så det derfor at den kommer opp sånn som den gjør nå. Knut Johan, da, den reflekten om Bjørne. Ja, så representanten Sæter er jo inn på om vi er for eller imot vindkraft. Og da vil jeg understreke at det jo et selskap som skal investere i fornybar kraft. All slags mulig fornybar kraft. Og da koker jo det ned spørsmålet ned til, har vi trua på det fremover? Ikke bare vindkraft, men tror vi at verden benytter seg av mer fornybar energi om 10 år enn det vi i dag? Og vi snakker jo ikke bare hjem, vi snakker jo hele Norden. Og i min verden så tror jeg at vi kommer til å komme dit. At vi må satse på mer fornybar kraft. Skal vi nå noen klimamål? Så tar det området vi snakker om hele Norden, så tror jeg at det kommer til å skje en del spennende ting i det området. Takk. Ja da, takk for det. Jo da, jeg nevnte jo litt det som kanskje er i alle fall vårt ønske, at det skulle ha stått kjernekraft i Trønder Energi Vekst Holding. Det det som jeg kunne tenkt meg, og det der jeg egentlig vil ha diskusjon inn i. Så må vi da som eierkommunen være med og påvirke. Det er jo flere eierkommuner her som er for, mer for kanskje kjernekraft eller vindkraft. Så her er jo noe som ligger på øverste nivå. Vi har en representant, og det er vel du, Marit, som er som sitter i generalforsamlingen på Trønder Energi. Så vi har jo påvirkning, hvis vi vil. Og de har ikke tatt inn kjernekraft en gang i sin fornybarhet, og det skuffer meg. Takk. Takk. Da er det hun, Olaug. Ja, ordfører, dette her synes jeg har vært en interessant debatt. Jeg kom hit i dag og jeg skjønte nok litt lite av det. Ikke for at det var en dårlig saksframlegg, men for at hodet fikk ikke klart å tenke klart nok. Jeg synes det er interessant både det som han Knut Johan snakker om her, og det som Bernt Olaf snakker om. Det er tanker å ta med seg, begge deler der. Men land så har jeg i løpet av dagen nå møte her, som har vært ganske oppklarende for meg også, kommer til å gå for at vi er med på salg. Vi har fortsatt kontroll i forhold til eierskap. Men det er noen betraktninger som spesielt Knut Johan kommer her, som hun synes har vært interessant, men vil nok lande i dag på at jeg vet på sak. Og likens at punkt 2 her er kjempeviktig i forhold til hvordan vi disponerer de hele tiden. Takk. Takk. Da Ola Morten og Sven Even Bernt hadde satt strekk. Ja, bare for å få litt behov for å forsvare Annivå litt der, for de investerer jo nå, blant annet så startet de i januar i fjor med å investere 1 milliard i 2 vindparker i Sverige. De har investert 100 millioner i den største solparken i Sverige. Så det er jo det som er misjonen med det selskapet, det er å investere i kraftproduksjon. Her og nå, fornybar kraftproduksjon. Og i Norge så har jo ikke kjernekraft vært aktuelt. Om det ikke kan investere i noe. Det jobbes med det, og det er lagt ut, startet opp arbeidet med NNO for å muliggjøre kjernekraftinvesteringer også i Norge. Og jeg er nok blant de mest positive til at vi skal få til det, og ikke minst starte først her i hjem. Men for Aneo som selskap, så er det jo ikke en investeringsmulighet. Nå
I beste fall om kanskje 10-15 år, men ikke med det investeringsløpet som man har lagt. Der de har en plan om å øke, planer med å øke vindkraftproduksjonen med 10-12 terawattimer innen 2030. Da er det det som oppdraget her i dag. Men at det kan være en aktør også for kjernekraft å sitte, er godt mulig. Og det er jo noe eierne bestemmer. Ja. Du skal få en liten replikk på den. Ja, det er veldig kort også. Takk for avklaringen, men du sa at det ikke er noen muligheter for vindkraft. For kjernekraft. Jo, det er akkurat det. Kommunedirektøren skulle friste opp litt i rønna, for at Moer, som vi har glede av i norsk kjernekraft, som vi er med på, han har lagt pengene sine på kjernekraft. Derfor mener jeg at det kunne også han ha gjort. Så det var bare en liten oppfriskning for kommunedirektøren selv. Takk. Yes, da er det en Even. Ja, ordfører, det har vært en interessant debatt. Det er jo en prinsippsak, og så går det jo mye på hva har vi trua på i fremtiden. Når vi gikk inn på den fisjonen og fusjonen, så var det vel sagt da at det kunne ta tid før vi så resultatet til de investeringene som Trønder Energi Vekst og Odling kom til å gjøre. Så det er langsiktig investering, og vi må ha noen til dem også. Vi har en del. Jeg har god tro på investering i fornybar energi. Det er bare å se på hva som skjer i verden. USA, Kina, Europa, det satses stort på fornybar kraft. Det går litt tregt i Norden foreløpig, men jeg er optimist og tror på at det kommer til å løse seg her også. Så var det jo nevnt det her med arvesølvet, og Knut Johan nevnte jo det, hva er Trønder Energi Vekst om 10-15 år? Vi kan jo sitte her og at neste generasjon snakker om det selskapet som en del tar med seg vårt, hvis de lykkes med de investeringene de skal gjøre. Det er ikke godt saksfremlegg som er lagt frem til kommunedirektøren, men jeg har i hvert fall lønnet på og glad for at vi står i det, og at vi ikke ser aksjene i Trønder Energi Vekst Holding. Bare sånn kort, jeg synes det er en god debatt å ha, for det er litt sånn vanskelig å ta en avgjørelse på det, men det kan hende at vi får mye ut av dem til 15 år, for det er jo, som dere sier, vanskelig å se noen. Men hvis vi setter pengene i en plass nå, gjennom skissert noen sånne muligheter og inntektsmuligheter, at vi kan få seg en 4 millioner i året, På de 10-15 årene, så blir jo det på en måte en sum det også. Så fra de 15 årene gått, så skal det jo gå noen år igjen før vi får avkastning fra Trønder Energi Vekst Holding. Så det er jo litt sånn, hvis man tenker bare penger, eller man tenker litt annet strategisk da. Så det er jo litt sånn mange hensyn man kan ta, men vi selger ikke, mest sannsynlig så får vi ikke selgt alt. Og så er vi med Trønder Energi. Så jeg ser ikke på en måte ikke at det betyr ikke at vi ikke ønsker å støtte fornybar energi, at vi ikke har trua på det. For at vi har nå på en måte en liten bit ingen uansett. Så det er liksom det som jeg på en måte landet på, og det punkt 2 i første forslaget er kjempeviktig da. Vi skal ikke ta ut en gevinst på 50 millioner nå, og kjøre det rett inn på nye veier og litt sånn, frotse litt på det nå, selv om det var helt ok det også. Det var litt som å, ja, det var kortvarig det da i så fall. Ja, Bernt, det var din tur. Du siste. Først i forhold til det at det er HLP som tilbyr å kjøpe. Jeg vil jo innstreke det at det skjer her på som en aldri god eier. Det er altså vår pensjonskasse, kommunens egen pensjonskasse. Jeg vet ikke om vi kan si at vi eier en bit av HLP, men det gjør vi faktisk. Det ene er på å sikre at de kan tilby pensjoner, og de har et utrolig lang horisont på investeringene sine. Det må jo være klar over. De skal betale pensjoner i all fremtid. Ja. Det er det ene. Så hadde det vært en annen aktør
og det vore en i verste fall en utenlandsk aktør, så svaret mitt vore nei, nei, nei i dag. Det må være et klinkende klart. Det fordi at KLP tilbyr å kjøpe dem, og det interessant for meg. Det det ene, og så det som jeg sa til å begynne med, at det jeg tenker på det som en risikoavlastning. Vi kommer fortsatt til å være eier av Trønder Energi eller Vekst eller Aneo. Vi kommer ikke til å få selge alt, og vi kan utmerket godt ha diskutert når vi kommer til kommunestyret om hvor mye vi skal selge, at vi setter en andel her. Det foregår jeg med retten til å eventuelt foreslå i kommunestyret. Men det må jo gå en diskusjon i partiene, og dette er jo en innredning som vi gir et råd egentlig i dag når vi deltar det her i kommunestyret. Og så er det akkurat dere som går på fristen da. Og det er jo umulig å våte opp når neste sånn runde kommer, om en i hele tatt kommer igjen, det vet vi jo ingenting om. Så det er jo det vi står. Så jeg har fortsatt hatt jeg går for det en avhengig en. Takk, da har vi fått sagt det vi vinner alle sammen. Så da er det litt delte meninger, men det er noe greit. Så har vi litt tid på oss frem til kommunestyret. Så da tenker vi klart å gå til votering. For nå. Nei, vi har ikke lagt inn forslaget. Ja, du har lagt inn den, Johan. Da kan jeg... Jeg tenkte jeg skulle prøve å få til å legge inn andre, men... Du har lagt inn andre nå. Ja, men det er så... Ja, hvis du gjør det, så... Ja, andre forslag er jo punkt 1 og 2, ja. Det er jo to forslag, og vi satt dem opp mot høyre, da. Du må gå inn på... Nei, han bruker å komme opp alle voteringer, ikke? Han vet jo voteringer, og du må først gå på forslaget. Så ligger han der. Ja. Jeg er ekspert på live. Ja. Politisk handlingsrom bør gjøre med i forslaget, kanskje? Neida, det kan noe stryk den øverste setningen der det står politisk handlingsrom. Det er handlingsrom. Ja. Men det er bare en... Det var fint det å vete av politisk handlingsrom. Med politisk handlingsromforslaget som ble vedtatt, som skal hette noe annet da, når vi vinner sted. Noen mener femmer. Da tar vi oss en fem minutter. Det var sikkert det, det var betydelig. Det er på dagsorden. Ja, men det har tenkt av sjukker da, Joel. Da er det sak 137. Heim kirkelig fellesråd søkende om tilleggsbevilgninger til vedlikehold og investering. Det legger det nå forslag på noen punkter. Så ordet er fritt. Bjarne? Ja, jeg er positiv til det her. Altså, vi har vel egentlig... Vi har jo ansvaret for alle våre kirker. Om vi vil det eller ei mange ganger. Og etterslepet er jo stort. Og det her er jo da en ulønn som skal utvides, blant annet. Og... jeg mener at det er veldig bra, det er jo forsiktig tatt i da, ifra dem selv, og de har jo presentert etterslepet i driftsutvalget, og det er stort altså, så,
Så hvis vi skal komme i mål med mye av det, så må vi nok heie på enda mer penger på sikt. Så det her synes jeg en positiv sak, og det virker, og kirka er et gammelt hus, og det er viktig å ha sine forankringer der. Takk. Ja, jeg vil bare forhandle et oppmerksomhet til vedlegg 2, det som heter Rikkevolds investeringsbehov i HVAC. Der er det jo summert 8 millioner i investeringsbehov de neste 4 årene. Det inkluderer da ikke alle de postene som står ukjent, innhentes, under arbeid, nedover her, som er ganske betydelige ting, for eksempel rassikring og en del områder. Som beløpet rett sett er vesentlig større. Og det er da begrunnelsen for at det har kommet til et punkt 4. Det er rett og slett at det vurderes nødvendig å gå gjennom det totale ressursbehovet til cirka hvordan cirka skal vi ha hjem i fremtiden. Og gjøre en bred utredning sammen med Hitler Høyestad, selvfølgelig, og få et politisk, langsiktig styringsdokument som sier man har vi skal prioritere og hvordan vi skal gjøre det fremover. Og også da prioritere hva som brukes først, og på både drift og investering. Da får man litt overordnet politisk styring på det. Nå blir det litt sånn avhåp, og det som dukker opp først. Så det er forsøkt å ta den der som har gitt et behov i saken, for å avhjelp på kort sikt. Men hva det samme skjer, vedlegger at det er store behov. Ja, jeg tror det er det, for det er noe, vi har nå en budsjettprosess like fremme med oss nå, og det skal inn, så det bør nå være noe faste møtepunkt, og det ønsker jeg meg selv, da var noe i fellesrådsmøte forrige vekka. Så det er noe ønskelig å ha tettere dialog, så jeg tror det å utarbeide en sånn plan sammen med kirka, det tror jeg kjempeviktig. For det gamle bygg, men vi har mye vedlikeholdsetterslep i kommunen, sånn på generelt grunnlag, sånn at det å snakke om prioritering og hele tiden. Men dess mer oversikt og planer vi har, så dess lettere er det kanskje å prioritere rett. Odlaug og Ola. Ja, ordfører. Jeg kommer til å gå for kommunedirektørens innstilling. Men det er spesielt punkt 4 som jeg er opptatt av. Dette her er noe som vi er nødt til å ha inn i økonomiplanen. Det er ikke bare å få sånne tilleggsbevilgninger ofte i løpet av året. Så med at vi får en plan, så kan vi unngå det, tenker jeg. Så det er viktig. Her er snakk om 700 000, så den går jeg for. Når det gjelder Urnelund, så er jo det noe som jeg tenker vil det bli mer og mer behov for i fremtiden. For det er flere som går for den løsningen ved sin død. Det er viktig at urevinning er godt opparbeidet, at de er fin, og jeg lurer på hvem er det som har ansvaret for urevinningplassene? Når det gjelder blomster, ta bort døveblomster, og er det kirkekontoret, eller er det de pårørende til de som ligger på de underlignende. Takk. Takk. Hva for det? Hvert enkelt gravsted er jo gravfesters ansvar i utgangspunktet. Det er jo ikke den underlignende. Nei, det er ikke den underlignende, men kontroller det på stedet. Ja, det er jo et spesifikt spørsmål. Det er flere svar. Det er noe som er sikker på. Nei, det kan jo ha undersøkt det, vet du. Jep, Ola. Ja, ordfører. Positiv til innstilling og glad for en positiv innstilling. Så vi møter ikke alle forventninger her, men vi tar et steg rett ved. Og det som kanskje er viktigast nå, det stoler jeg på, i hvert fall. Så tenker jeg at det er bra at vi starte et arbeid med en sånn kirkeplan, eller hvis det er din kirkeplan blir liksom jeg kanskje tenker med, så gir det noe i pålitelig tilstandsvurdering av kirkeplanen, blant annet, som sier litt hva vi har for oss. Og at vi i den forbindelse koblet oss på, selvsagt som det var skrevet noe om i saken til kirkebevaringsfondet, som gir tross alt minimum 50% finansieringshjelp. Det er en nødvendig greie.
Og så går det sånn, så de måtte dvele kirka si rolle i samfunnet og alt det. Men så er det kirkehjulet, det er en tross alt viktig gulperhus her også. Så jeg står i ansvar for å ta vare på. Selv om vi ikke nødvendigvis har en summa av styrking i vår gustro eller sånn, men og så er det en samfunn som blir multikulturelt og multireligiøst etter hvert, så vi må bevege oss litt i den tankegangen om livssynsneutrale seremonirom og alt det her som er rundt det. Så til slutt da, så tenker jeg at jeg ser nå, leser noen avisvanger om det oppslaget rundt Evnekirke og takstene som er altså. Det har jeg litt flashback på fra Marsha-tida, for der har vi jo en kirke som ikke var trøbb å ferde seg rundt, og det har blitt med god grunn, tror jeg, avsperret. For en takstein i høvet, det skal ikke spørre meg da, for det er rett og slett en dødsfølge. Så tenker jeg at akkurat slike ting tenker jeg må ta på ramme alvor fra neste menn om det er varslet. For da tror jeg vi står i ansvarsforholdet som er ganske anmålet. Og jeg håper jeg at de nødvendige grepene der da blir tatt til egentlig fortløpende. Ja, takk. Det står noen de søkte mot den fra demmers, i demmers søkene om at det ikke ble før 2025 i hvert fall. Så det var derfor at det ikke er innstilt i første omgang nå, vil jeg tro. Bert? Ja, man bare signaliserer at jeg kjente oss støtte innstillingen da, men jeg har jo lite til overs egentlig for sånne type oppdukkende saker rett før i budsjettprosessen. Det må jeg bare si. Det skal ikke være sånn at det er denne måten vi skal finansiere kirka på. Det må være forutsigbart både for kirka og for oss som skal bevilge. Ja, så jeg setter stor pris på punkt 4 her da. Og det punktet, den må ta for seg driften av kirka også. Ikke bare det investeringsbehovene og kirkegårdene og det der, men den må ta for seg driften av at det står det i forhold til det vi trenger og det vi ønsker. Sånn at når det skal utarbeides en plan for dere, så må det omfatte det som omhandler det her, denne sektoren. Det synes jeg er viktig da, for at det må stå i forhold, tenker jeg, til ja, både bruk og skjønne at jeg vet at vi har ansvaret for det her, det går på, men det skal tross alt stå i forhold til alt det andre vi har ansvaret for også. Og det er viktig å understreke også. Ola Morten snakker, så tegner dere, jeg sitter så satt vi strekk. Ja, egentlig bare en saksopplysning da, men vi har jo vært litt tilbakeholdt. Det har jo vært i hvert fall å komme en del Oskar i årene her, det er klart for. Det er gjentatte ting, og det er åpenbart at det er behov i kirka. Men samtidig så er det som alle tenker på, som at vi finansierer kirka ca. 3% over menneskene. Så det er ikke at vi har en veldig lav prioritering av kirkeformål i en kommune. Det må vi jo ha med oss i det her da. Og det tenker jeg naturlig at man ser på, også i den sammenhengen. Også hvor skal den gå i lik, og hva forventer kommunestyret at man skal få ut av det. Ja, takk. Takk, da var Bjørne tegnet seg. Så da blir det siste taler. Det er sagt mye her. Nå er det ikke så stort budsjett de har. Driftsbudsjett. Nå husker jeg ikke på tallet, men det er ikke så stort. Jeg har tatt i betraktning at det er store eiendommer og forvaltningen de holder på med, som er beskjeden å kreve seg, og det har jeg vært tydelig til dem når de har presentert hele driftsutvalget, at de må være tydelige til oss som er politikere, og gråte for sin syke mor. Det er litt viktig, for da blir det ofte litt mer. Så jeg har satt pris på at de gjør det selv om det er opptukkende. Jo da, opptukkende ting kan det være. Vi har jo flere, vi har jo vedtatt mye opptukkende ting uten at jeg trenger å kommentere det i dag. Som jeg nå kan spørre seg om, men vi gir noe penger til flere formål her som er opptukkende. Så akkurat det som da kirka trenger, det synes jeg er så viktig
og de har heller ikke fått noe mye penger gjennom budsjettet på mange, mange år i noen av de kirkene, for det hører jeg tydelig fra dem som har orientert om kirka. Så jeg hilser det her velkommen, og jeg ønsker at de er enda mer tydelige til oss politikere, slik at vi kan få hjelpe dem til å ha representanter til kirka, og i sommer har kirkene vært åpen med gode besøk og der, og da er det viktig at tallfor ser greit ut. Takk. Takk, da replikk fra Bernd. Ja, jeg vil bare understreke det da, at kommunestyret hjem har vært utrolig røst med kirka i forhold til vedlikehold på Vinjera, for eksempel på Hemnekirka. Altså, vi har vært dyktige til å følge opp det som har kommet fra deg. Sånn at det her handler om, ikke? Det handler om at vi må også stille krav til den sektoren likevel som vi stiller krav til skolene og barnehagene og helsevesenet. Det må stå i forhold, og det er viktig å ha med seg her også. Ja, takk. Svareplikk fra meg. Ja, det var, jo da, jeg er helt enig i det. Vært glad for at vi skal stille krav til dem, og det er ikke noe tvil om det, jeg støtter det. Men poenget her er at er det opptokende mål hos dem også, så synes jeg vi bruker kanskje en del adjektiv som vi ikke trenger da, i forhold til dem, for at de har, etter mitt skjønn, så har de vært veldig snill til å kreve seg, og det på Vinjera, det var et nødvendig onde, for at ellers så har vel hele taket raset ned. Så det var vel et øyeblikkelig og et opptokende mål som var helt nødvendig. Takk. Takk. Da går vi til votering. Innstillingen på fire punkter. Ikke kommet inn noen forslag, så da går vi til votering på det. Det ble enstemmig vedtatt. Ja, da har den kommet inn på sakskartet, Rendalen. Her har vi nok ikke fått lest oss opp nå, da. Det skal være med noe vet jeg litt. Nå er det bare for habilitet. Ja, habilitet først, ja. Da skal vi gjøre det, Ola. Du har vel vært innabil tidligere. Jeg vet ikke om det blir det samme nå, men det kan jo hende, da. For at du har hatt en slags... Vurderer risikoen som stor. Har du noen forslag til... Der, ja. Ja. Ellers er det likadan som vi hadde tidligere. Ja. Ja, da skal vi votere over Ola først. Måtte gå på denne, og så følger vi. Det er noe som jeg hører i slåpen. Eller kløpper, ja. Har du selv lyddissen der du inne var? Tiltak. Hva gjør det? Du får mer vilje fra FNP fra Gård. Jeg vet på Radio Rock, du må gjøre helt inkontri. Det er flere som vil være med å stemme på denne halv... Oi, nå kakka jeg for til, det var ikke meningen. Glopp taket. Det mangler to. Jeg har ikke tilgang til denne avstemmen. Står det? Skjønner jeg på. Takk. Det er ikke for at du bestemmer feil. Jeg er for. Hvis det var et alternativ. Enstemmig, at den er inne av bil. Da kan du forklare litt hva som har skjedd siden sist. Det er det grunnen til at det kommer så fort. Det er det at du fikk noe svar på fredagen etterne, så det er det. Ja, vi sendte jo brev som er referert til tidligere til kommunskapet. Det er jo bare en målsattelse av arbeidsfristen for å få på tidsskudd.
Det fikk vi svar på oppdelen, ja. Det fikk ikke svar på oppdelen, da, i 1960. Og da det innmulig frist. Det 30.10. neste år. Det betyr da at vi må være ferdig bygd på ja, et år og to måneder. Og det kan jeg for seg. Det også grunn av forholdsak. Eller så vi enige om at vi bare enige for det. Vi stemmer over det nå, tror jeg. Nei, men så må vi ha til en strategi vurdering, rett og slett det at det tusen som er satt på den bruksdirektoratet ikke er realistisk å fullføre havneprosjektet innenfor, og det i hvert fall uansett ikke er tilstrekkelig tilstrekkelighet for at vi kan være ferdige. Og det betyr at kommunen har ikke bare sitt med finansieringsrisikoen på det man har i saken, men i tillegg innskuddet på toppen, som man står i fare for å finansiere selv. Og det var jo en del usikkerhet rundt om det var uverdig med den høye kommunale enden som gikk i saken. Men med innskuddet på toppen, så ble det jo noe sånn. Det er jo noe på store midler som kommune, og skal vi gjøre det, er det rett? Jeg har vunnet på etter tenkt mye om alt om denne saken her, at det er det ikke. Så jeg kjente å gå for det som er kommunens innstilling i saken. Dessverre, men sånn er realiteten. Takk. Takk, Knut Johan, og sånn. Ja, og før jeg vil henge meg litt på det representanten Henseth sier, det er noe med tyngdelova og realiteter. Dessverre er det. Og det er klart at hvis vi skal dra det her lasset helt alene, så blir det fryktelig tungt. Det er realiteter, det er det. Så om i det tidsfristen, vi har vært litt ute dårlig 12 timer allerede. Og de tidsfristene som settes, så det blir veldig vanskelig å følge opp det. Så dessverre kommer vi ikke noe lenger med det her. Jeg vil benytte anledningen til å berømme administrasjonen og kommunedirektøren som har jobbet for saken, bruker mye tid på det. Og prøvde å få til det. Hatt dialog med landbruksdirektorat og gjort en solid jobb overfor dem. Så det har vært jobbet godt. Men det ser ikke ut at vi lykkes. Og vi må bare akseptere det. Ja, da hodler jeg, og så gjør jeg etter deg. Ja, ordfører, støtteinnstillingen her også. Jeg har ikke vært vist om mange år, men etter at jeg kom hit, så har denne tømmerkaia vært ganske kjent for meg også. Vi har gjort ganske mye grep for å prøve å få tak i midler til å gjøre med det, men det er bare liten interesse for det. Og jeg tenker at det ikke, kommunen kan ikke ta hele denne kaka her alene. Så det at vi nå legger den på is, legger den bort, det synes jeg er på sin plass nå. Men avsatte midler til Rendalen tømmerkai på kroner 2 millioner avsettes som tilskudd til formålet ut 2025. Må det stå? Ja. Nei, det er jo jeg er ansynt til punkt 2, der man kjøper seg og avvender arealet, altså fergepaia. Hvis det er noe for noen som blir interessert i å skape på utdaget. At man da ikke tjener pengene, men kan bidra til et konkret næringsprosjekt.
Hvis det går opp, da er min annen avsatt til det. Ja. Hvis ikke dere opp noen, så har jeg meg nå. Ikke brukt det med noen. Nei. Takk. Takk, Bjørne. Ja, takk. Ja, Fremskrittspartiet er veldig for tømmerhogst og skogsveier, og at det skal da være lett for skogeierne å få frem tømmeret sitt, for det er viktig. Så kom det jo da frem at vi skulle bygge en kai her inne i et lite høytområde. Grunnavståelsen var helt uaktuelt. Og kostnaden med så stor kai var også ganske stor for en liten kommune. I tillegg så har vi jo etterlyst i saken om det var brukere måtte være med og bidra i forhold til å investere i det her sammen med Heim kommune. Og kostnaden med kaia, den bevitnet også Nordmøre og Kristiansund havnesjef at i forhold til den planlagte så var den her alt for stor i forhold til den drift og kostnaden. Så fikk vi heldigvis da midler fra Landbruksdirektoratet til å iverksette, men nå viser det seg at vi da ikke har muligheten til å gjennomføre det. Det betyr jo ikke at vi skal få frem tømmeret, men det må jeg selvfølgelig gjøre på en annen måte. Og i dag så viser det seg det mer og mer at store lastebiler på el kan også hente tømmer. Og det kanskje er mer bærekraftig også for miljøet. Og det kommer fra Fremskrittspartiet. Så jeg kommer til å støtte saken fullt ut, og det er selvfølgelig synd da for de som hadde håpet på at det skal gå veien. Takk. Takk. Da er det ingen fra seg, så hvis det er noe, så blir det her. Vi har gjort det vi skal i denne saken. Vi har gjort en mulighetsstudie i forhold til en tømmerkai. Vi har søkt om midler, fått innvilget av midler. Vi har sørget for å få vedtatt en reguleringsplan, lagt alt til rette, men prosjektet strander på finansiering. Og da er vi tilbake til det vi har diskutert mye i dag i forhold til kommunal risiko og hva skal vi bruke midlene våre på. Dette er åpenbart en sak som vi i hvert fall ikke skal gå inn for full styrke. Det er helt uaktuelt å være med på ren kommunal kai til dette formålet. Det blir ikke rett for meg. Vi har prøvd, lyktes ikke, og da må vi på et eller annet tidspunkt sette strek, og den streken blir i dag. Ja, takk. Da var det siste ordet, som da tegnet seg. Da skal vi vitte over innsynene. Jeg får fortsatt ikke tilgang med loggen. Ta så datter Reapers i F5. Når du går inn på bar. Ja, men jeg skal ta en shortcut til den, så det blir det bra. Kaller shortcut, Bjørn. Det var ikke svenskart, hvis du tenkte det. Det er enstemmig vedtatt. Da skal Jan Ola komme inn igjen. Ja, det ser du den. Ja, nei, det sitter ikke. Jeg tok meg kanskje. Kanskje den er på kontoret. Da er vi ferdige med sakene, men vi har nå igjen den plenkeposten pluss spørsmål som vi har ned. Sånn er livet. Ja, ja. Da kan vi ta oss og ta en diskusjon. Du satt under på det med kremskjøttåsen. Det er ikke sikkert hvem som kjenner det. Dere må hjelpe meg, både Nola og Nola, som kjenner litt til det også. Det er noe i forbindelse med veiutbyggingen, så er det noen deler som fjerder langs nyeste nye veien.
Og så var det et hus der som litt spesielt hengde sammen hus og fjøs oppe i Fjernsjøtåsen. Det noe på, når du passer i båthavna på Vinderås, så er det på venstre siden oppe i Lia der du ser noe så vidt. Og så runda Tunheim via lys i gamle hus. Han var og kikket litt på det huset, og så viste det seg vel at det var litt gamle rundt først antatt det huset der. Det var det som på en måte var litt greia med at her må vi stoppe litt. Og fikk med vel fylket også på det at det var... Ja, anbefalt å prøve å ta vare på det, selv om de har fått rivingstillatelse i Statens vegvesen. Og så synes vi noe litt spennende. Vi noe litt sånn ivrig på boliger i, her i kommunen og hus og heim og alt mulig rart. Sånn at det har vært artig å ha på reportoaret at vi gjenbruker huset. Det noe litt i tiden det også. Sånn at vi har liksom et lite håp om å kunne få til det. Og Statens vegvesen har sagt at de kunne dekke en del av kostnadene, og inntil 450 000 for å få tatt det ned og flytt. Det, ja. Jeg vet ikke hva som inngår i prisen, eller enten at noen får pengene og så gjør alt arbeid, eller at de gjør noe til arbeid. Og nå begynner det å haste litt grann her da, sånn at spørsmålet er egentlig litt... og kommunen forresten, vi har hatt noen møter med Rune opp igjennom både vi alle og du, Ola, nå er det å kikke forskjellige. Sånn at vi har nå kikket på en del tomte, der at vi har også tilbudt at kommunen kan bistå med tomt, hvis det er noen vi finner noen interessenter i da, som kan se for seg at ta ned huset. Så vi har nå egentlig vært litt på tilbudssida. Så ja, Ola, du kan jo supplere litt. Ja, krisen er jo at huset skal drives. Det er jo sånn at skjøvesten er bestemt og godt godkjent. Og så er spørsmålet om hvordan det skjer. Det er enten så kan de ta det ned, og så kan de overta materialet og få en liten støtt. Det er 100 000 fra Statens vegvesen for å sette opp igjen en annen plass. Dommerkasse eller det, som holder seg. Det er det ene og denne og andre som prøver at det er at man også påtar seg å ta det ned. Og det gjør det jo sannsynligvis enklere å sette opp igjen selv også. Det skal du bare ved jobben og da får du vel 450 000 på Statens vegvesen. Så spørsmålet er jo om formannskapet, tenker jeg, det er fornuftig at en kommune bidrar med tomt. Sånn at en som vil å ta på seg det, eller får tomt av kommunen. Og eventuelt om vi også bidrar med noe markedsføringsmidler, sånn at prosjekt og lys i gamle hus kan markedsføre det som et konsept i sitt nettverk, spesielt da, men det var åpent. Og da blir det noe mer som et litt negativt salg, hvor du får betalt for å påtale ansvaret. Av grunn av framdrift og vidsfress, så kan det jo hende at man blir nødt til å valge alternativet at Statens vegvesen tar det ned, og at materialet da blir fraktet av det, den jorda som kommer med dette tilhøye. Da har ikke vi ikke mye styring over det, men jeg tenker jo at det begrenser risiko i det. Materialet vil man vel kunne bli kvitt om det ikke skulle bli noen som melder seg og vil ta det. Mm. Da har det blitt diskutert litt forskjellige lokasjoner på Vinjøra, der huset er ordentlig så både for å frakte hvordan skulle det gå, og fordi at det er noen tomte som sannsynligvis egner seg til det. Mm. Ola? Ja, det litt sånn, hvorfor er det bare å opplyse saken til det kommer hit med et åpent spørsmål. Det gjelder graden av kommunal involvering for å løpes med gjenbruk av et hus. Mm. Så det er noen to sånn sentrale aspekter i det, kanskje tre av det, men i hvert fall ene er jo gjenbruk i seg selv. Da, som, det finnes ikke gjenbruksbue for hus, men det er det mye annet. Og det er en trend i tida som det er bærekraft over og som står seg for et CO2-avtrykk og gjenbruk av materialer og selge tømmerkasser lagret mye CO2 eller karbon og det er bra og så er vi ikke fordi om sitt hus så godt som går an til større dag så er vi ikke sikre på tilstand ja, men det er en del som tyder på at tømmerkassen kan være bra og så er det en egenart med fjøsavdeling da som det er sikkert miljøskatt, men det er ikke store begeistringer hos meg, da. Men det, hvis jeg har brugnesyn, det skjer jo litt annerledes.
Det ene, og det andre, det jo også å få hit en livsstilsinnbøger, eller gjerne flere av dem, som er i samme familie, kan ha en slags konstellasjon der. Det er verdifullt for oss, det er verdig. Og på bosetting, og treffe match da, dem som fer hjem med utgangspunkt i et slik tankegang. Og så er det tomte jeg har vi bare ringet om litt da. Vi har noe også nevnt, som jeg tror jeg beskrevet, hvis dere ser rett nå i kommunens arealplan, at vi har trett opp for litt sånn parcellering av en landbrukseiendom til fire småbruk, som kan være en lokasjon, hvis ikke så passer den utmerket inn på Rundgjøra. Og det er jo nede til det fjellsetåsen er. Og så er det snært avtår, jeg må bare si det, men det innskjer jo det at vi må opptre liksom ordentlig og ikke favorisere. Og i dette konseptet her så spesielt at vi kan på en måte bare jubel og putte på mye peng, det er det kanskje ikke. Huset er jo ikke verneverdig i seg selv, men det har en bra sånn bygningshistorikk med seg. Antallet bygd i flere etapper og så videre. Og kan være noe som skaper appell og passe godt inn på Vindgjøra da, for så vidt også. Og så hadde vi noe trekt opp der med utfallsrommet på økonomiske virkemidler, så det trenger ikke å kommentere noe mer. Og så er det som er viktig nå, at i tidshorisonten, som ordføren sier, det er å få framdraft nå, slik at vi ikke risikerer å ha haft stansarvesen, for det er liksom, de vi taler med på veivesenet, de er positive til det her, de vil gjøre det her, for de har jo en grønn, et grønt flagg de kjører prosjektet på, for å gjøre på anleggsdrifta si, og håndtering av avfall og så videre. Så de vil gjøre en måte her på en måte CV-en sin da. Og jeg tror det er flere kommuner ja, og være, ja, også av og til offentlig for slike grep som det er. Men tomta er gitt, markedsføring, det kjøres vel ja, som et eget løp imot administrasjonen som sitter med fullmatchet til å kunne finansiere opp en bra markedsføring til dette. Og så er vi, tror jeg, viktigst av alt at vi finner den rette personen, eller de personene som skal dit. For da har du egeninteresse og drivkraften gjennom det. Om kommunen skal legge til rette for at vi skal, som vi ser, en del av en SMS-aksling her, om vi skal strekke ut handen og si at vi skal måtte ta en risiko med å ta ansvar for bygget uten at vi kjenner mister eller miss i sex, det er jo litt åpne spørsmål for meg da, som jeg vil ha synspunkt på. Ja, bare ikke mye ta med det. Neida, det er noe litt sånn, dere kjenner jo ikke til det, dere andre, det er bare vi som kjenner det til det, det er utgangspunktet, så det er noe greit, men det er noe med det å ta en sånn risiko, jeg tenker at det som var artig, nå har vi nå fått til det, så er det noe, men da må vi nå finne noen som gjør det. Så jeg skal være med på onsdag nå, lage en sånn filmsnutt, sånn promovideo på det opplegget, sånn at vi er med på det, og så stiller vi med tungt kanskje, hvis at vi har noe aktuelle, og så lyser det ut, og får vi ingen innen fristen, så får vi bare ta huset, for jeg tror det er dumt å bli innbrunnet med et nedtatt hus på en slags kommunal tomt som vi ikke blir kvitt, så det kjenner jeg mest på da. Men vi kan gi det et forsøk, og så ja, går det, så går det. Even først. Ja, ordfører er enig i de traktene. Vi må passe oss så vi ikke blir sett an med noe som vil bli en kostnad for oss. Men forbedre så er det bra, så det kan jeg være med på. Men vi må ordfører sette oss gjennom avtaler og det ene og andre, at vi ikke blir sett ennå, men å risse på etterpå, hvis det ikke skulle komme. Det tok. Bjørne først, og Sola Morten etterpå. Ja. Nei, da, jeg kjenner jo til godt plassen og huset, og født og oppvokset på Vindgjøra, så det er en av det, men hvordan tomte er det som det er snakk om da på Vindgjøra? Hva snakk om er det nå? Ja, vi har noe, kanskje dere kan vise det, vi har noen kommunale tomte for det første, og så har vi noen deler til noen kommunale tomte med noen private snutter, som vi har vært i dialog med grunner, som har vært positive til det da, så det er vel nemlig en, ja, vi vet jo hvordan det er kvarte, vi har en plass over nemlig Naustad, og en plass der skal være en slags åpning, eller i rett overfor skolen på rekkekanten, og den andre, skulle du si.
Hvis det var ikke det vi snakket om, da. Det jo en diskusjonssak, det jo litt åpent, så da sier jeg det jeg tenker. Sier det du tenker, du. Skal vi se. Så vi lar på kartlaget her. Her i Vindøra skole. Her det en parsell som er formålsavsatt til bolig. Der det utsatt på grunnkartet i dager. Det som er spesielt med huset er at det ganske langt. Det kan du med det langt. Den parsellen er 46 meter lang, sånn at du har litt plass på begge sider. Sånn at du har byggegrens, så får du ivareta det på en grei måte. Så av det hensynet så tenker jeg at den tomta her er godt egnet. I tillegg så er det jo et gårdshus av hundre karakter, så sånn sett så kan man se at det passer litt godt inn i sentrum på Vindøra. Det er en del eldre hus. Men den her tekstilen så har kanskje ikke akkurat det huset her er det mest gammeldagse, for å si det sånn. I tillegg så tenker jeg fra kommunens side så ville det vært lurt å få til noe på at de 100 000 de får kommunen. I det tilfellet noen tar over og bygger opp huset, så får de de 100 000. Hvis det ikke lykkes å få tak i noen som vil ta på seg jobben og flytte inn der, og bygge opp til huset. Da har vi 100 000 til å frakte tømme på Håga og få det flisset og brukt der, tenker jeg. At det får litt sånn, sånn at vi ikke er så utgitt. At vi for eksempel kunne ha sagt at vi bruker 100 000 for omdømmeforhånd på markedsføring. Finne annonser og litt sånt. I samarbeid med huset i gamle hus. Finansierer det på den måten. Så kostnaden da, det blir også å få en avtale å kjøpe en bruk da. Men i tradighet i dag. Det er en del av vakeren, den han skjøy, som bor der. Men teknisk har vært i kontakt med han og har villig til å selge til en fornuftig pris, så det er litt noe kostbare, snakker sånn sett. Og hvis at man ikke får komme i mål med prosjektet, så ser man sikkert at det er noen gode ideer til å få til den huset der. Men det må gå der med noen andre når vi ser om vi får kjøre det på det stedet. Så det er akkurat den investeringen jeg ikke er bekymret for. Så det er mer et spørsmål om, altså omdømmefondet er administrativt håndtert etter reglementet vi har. Spørsmålet er jo mer om andre ønsker at vi skal jobbe litt med og prøve å få det der. Og det som både ordfører og varerfører er inn på, så kan det være en veldig positiv markedsføring av hjem og det livsstilskonseptet som vi har rettatt at vi skal jobbe med, både i kommunalplan, samfunnshjem og varerfører. Det er et småbrukhus akkurat det her, men det er noe litt i samme gata, og kanskje dekker det seg litt av samme kundegruppa. Så jeg tror at det kan møte oss litt. Grep uten at det er en stor kommunal risiko. Må ikke et par, det var en kommunal tomt, og den er på andre slenger bort der, skulle du si. Ja, her. Ja. Her ble det kommunal tomt. Også, ja, det er litt grunn til at jeg foreslår akkurat den her, det er for at den er 46 meter lang. Så det er mulig å ta imot materialet. Og sånn så er det sånn behov for å få det bort på avsluttet. Og da vil det være å få det transportert ned litt av dem og lagre det til at vi har en eier eller en avklaring. Ja, det må nå være en frist sånn at det ikke blir legget i et materiale dumme der på årsvis. Ja, og så er det en annen, sånn Statsvegvesen foreslår også et tomt som de eier lenger ned rett, altså nærmere båthavna rett ned for Fjernsetåsen der på en måte, jeg vet ikke om det. Det var oppe i ja, en plass her, ja. Det var også en mulighet å bare flytte rett ned dit. Ja,
det jo gode grunner. Hvorfor er det gode grunner til det? For de jo litt lunket på den løsningen. Ikke fordi at de skal greie å flade tomta og rigge opp her hos, det gjør de. Så ikke kommunen og forhengelig godkjenning får vi, men det en tomt som vesen til kostbare roparbeid enn på Vingjøra, vet du. Det vil noen ferne i totalregnestykket til Egar. Fordelen med den tomta er jo at den helt flat. Og så er det jo en bruksord i dag, det slås gras her, men den er omregulert, omdisponert. Det boligforskning allerede. Og det tråd med formålet. Og så det hadde vært litt ekstra artig å få det inn i litt i sentrumsområdet på Vingjøra, og i tillegg at det har et sånn historisk, at det fra Vingjøra huset, så det noe litt artig i seg selv. Vi må i hvert fall fastsette noen datoer da. Hvis vi tar det ned og legger det til lagring, så kan ikke jeg legge av i 10 år. Nei. Det måtte være. Formelt sett så er det ikke nødt til å gjøre noe politiske vedtak i saken. Fordi at vi kan handle innenfor de klimatene vi har, hvis at man politisk synes at det er veldig å holde på med. Ja. Det er egentlig det som er et spørsmål. Det er småfattingen fra min sist. Nei, vi heter ikke. Ja, Knut Johan og så Bjørne. Ja, for vi så jo, det var nevnt drevet om Fjøsheim. Det kan jo kjenne meg litt igjen, og det kjennes det litt sånn ut at den bor der. Men vi kan jo prøve prosjektet også, men med fare for å litt festbremst, da, vi må ikke dra på oss for mye arbeid med det. Det er veldig fort gjort å dra på seg en del arbeid, så. Så det er det rådet jeg vil ha da. Vi kan godt prøve det. Men ikke gi det tid ut og bort. Og sånn erfaringsmessig, det finnes noen som ønsker å bo i sånne type hus, og ønsker å flytte plasser som vil sette i stand hus, og forskjellige typer tømmerkasser, forskjellige tilstand. Men at det flyste dem, det tror jeg vi skal si. De aller fleste ønsker vel å flytte inn i et annet konsept som vi har med de nye husene. Så kanskje skal vi fremdeles ha hovedtrykket på det. I konseptet av. Det jeg vil si, men vi kan godt prøve det, så vi ikke gir alt for mye tidshorisont. Takk. Takk. Bjørn, er det siste? Ja, jeg skal bare være kort. Jeg er positiv mer da. Uansett hvor det hamner en i heim, for din saks skyld, jeg synes det er positivt. Det som skjer kanskje da, det er at de må få lage et prospekt på det, slik at dem som lukter på det her, skjer, kan du se både ulempen og fordelen med og hva deres støtteordninger de får i det her da, om det er noe tomte med, eller om det og de pengene som veivesen har, slik at det er et prospekt på det, så blir det her, tror jeg, ganske bra. Takk. Ja, altså, det ser et spennende av. Det krever litt. Så gjenbruk og, ja, hvordan? Jeg føler også, da måtte Runa har jo med denne partiet i kontakt med Trøndelag Sparebank for å få til et finansieringskonsept. Og så kan det jo hende at vi kan ta en dialog med for eksempel Lian Mindøer og grunnentreprenører for å se om det går an å få noe bistand der også. For å ha konseptet veldig lokalt. Og litt sånn som unge, at du får med deg lokalt næringsliv til å bygge litt mer, så blir terskelen naturlig vanlig for dem som skal inn i det her. Så det tenker jeg er verdt å kjøre et forsøk på. Fint. Da tror jeg det følger signal opp i prøve, og så gir vi et forsøk, men ikke bruk alt for mye ressurser på det, på et vis. Jep, da var det en Bjørne som har en sak. Jeg vet ikke en sak heller, Bjørne, sånn at det er et spørsmål som ikke bruker. Du kan introdusere litt, jeg har fått det, så skal du nå sendes som en interpellasjon til kommunestyret. Skal bare se, dere la inn et forslag her, men jeg finner jo ikke en del av det. Et lite øyeblikk.
Nei, jeg mener jeg la det inn i... Du legger inn i under møtesomkrampen. Ja. Skal vi se her. Ja, der var det. Nå kom det. Ja, kort fortalt, det her har bakgrunn i sommerens laksesituasjon i norske elver. Og da har jeg skrevet følgende, FRP har levert en interpellasjon angående næringsutvikling der vi ønsker å bidra til økt produksjon av den atlantiske villaks i Haukvik genbank. Dette med å flytte genbanken til fordel for mer stamfisk i laksevassdraget og lettere forskjelling for Statens vegvesen. Kort fortalt så var vi vitne til at lakseelvene ble stengt i sommer. Kort fortalt så ble det her en stipulert inntektstap for Gaula og Orklavassdraget på ca. 1 milliard kroner på grunn av den nedstengningen. Det var bare to lakseelver. Det er 650 lakseelver som er i Norge. Vi har tre genbanker som produserer stamlaks. Det produseres for lite. Jeg skal ikke komme inn på hvorfor. Det kan dere lese opp hvis dere leser på Miljødirektoratet, men det er en grunn for det. Og det her er en næring som også er skadelidende. Vi har en genbank i Haukvika som er den Miljødirektoratet bruker som promo i forhold til det ansvaret de har. Og det ansvaret er pålagt gjennom både EU og Storting og regjering at vi skal ivareta den atlantiske villaks. I og med at det er også pågående en utfordring i Haukvika, så ser Fremskrittspartiet i at det her kan være muligheter å bruke penger på en annen måte. Et mudringsforslag som ligger til grunn her nå, det vil koste oss så mange penger at hvis de har lagt samme penger, så har de klart å opparbeide en ny tomt og flytte hele sulamitten på sikker grunn. Da har de stått igjen med en Haukvik genbank og fått gjort hva de ville. Så det her er på en måte en omforent mulighet for oss å påvirke Statens vegvesen til å være med sammen med Miljødirektoratet og sammen med Heim kommune. Og en produksjonsøkning, det vil øke kanskje 5 nye arbeidsplasser som på sikt gir oss også god skatteinngang. Og det her er jo at vi er vertskapskommune for villaksen, og da bør vi også ta ansvaret der også på like linje som vi tar ansvar på andre ting. Derfor mener Fremskrittspartiet at dette er en god sak, og en god sak for hele omdømmet Heim kommune, der vi bidrar positivt med å påvirke det grønne flagget Romskog sa Statens vegvesen også har. Så jeg tror dette er fullt mulig. Og det her er ikke snakk om hva mye penger vi skal være med. Det her er snakk om å finne en løsning i fellesskap til det beste for alle impliserte parter, og ikke minst for stamlaksen og den atlantiske villaks som er utrydningstrua og er på rødlista i Miljødirektoratet. Så det her er en kamp vi i Heim kommune bør absolutt bry oss om. Takk. Ja. Jeg snakket opp telefonen, vi har nå snakket litt om saken til deg. Jeg synes det er litt, altså, det er Miljødirektoratet inne i bildet som har dere opplegget, og har ikke hørt versken fra daglig leder eller styreleder i Haukvik Genbank om dere behovet her, og heller ikke Miljødirektoratet, så jeg tenker at hvis det er et behov reelt det du presenterer nå, så kan jo de ta kontakt hvis de har noe behov for at kommunen bidrar med noe. Jeg synes det blir litt sånn feil enda å begynne at vi skal ta ansvar for dette her. Og i tillegg så har vi nå hatt en ganske heftig pågående sak oppe ut på Haukvika forbindelse med vei, så jeg ser ikke helt at dette her er noe vi skal ta og diskutere eller ta opp som sak da. Det er noe for min mening om det, så jeg vet ikke om noen andre har noen kommentarer til det. Even. Hvorfor har støtta litt de betraktningene vi har om Haukvik Genbank ønsket å flytte, så bør det initiativet komme fra da. Det bør være en prosess som de selv satt i gang. Kanskje da med Miljødirektoratet som skal, og hvis det initiativet kommer,
Da skal jeg være villig til at vi som kommune skal være behjelpelig i en sånn prosess at vi skal være med å se på, men at det er vi som kommune som skal initiere en sånn prosess, det blir litt som du sa, det er litt feil inne å starte i. Selv om jeg forstår at Fremskrittspartiet har den aller beste intensjonen her, og noe argument, så mener jeg at det som fortell Man må begynne riktig inn og et sånt initiativ, det må vi forstå om man kom fra Haukekveld gjennom oss selv. Takk. Ta det opp med fingeren, Bjørn. Nei, jeg kan ta den helt besluttet, ikke? Det ja. Ja. Er noen person som ønsker ordet til det. Nei, jeg føler det nå. I modighet da, nå skal man opp, slutt å si, framhelsk, så for all del, det ene å ta med vilje også, ikke anleggende da, men det blir mange ingredienser i nå, eller, slutt å si, saken her da, som jeg tenker jeg blir krevende å ta stilling til på stående fot, og ikke så må jeg finne at nå, både ta utgangspunkt i at vi at det her er Haukvik en lang sin vilje og like spesielt da tungt det er med Statens vegvesen som premissgiver i området her og som forhelset deg i godkjent reguleringsplan så jeg tenker at jeg har ikke noe lyst til å få noe stor debatt for å delta i noen debatt på saken nå. Det kommer en interpellasjon og skjønner jeg til kommunestyret som vi får se ordføreren svar på. For den, det har vi ikke skrevet til i dag, så det er det som blir på en måte utgangspunktet for diskusjon da. Hva skjer ordføreren i dette oppspillet? Og så tar vi diskusjonen på bakgrunn i det. Ja, jeg synes i hvert fall det er vanskelig å ta stilling til noe som jeg vet om jeg vet behov eller ikke, for at det blir ganske mange da, som kan ha diverse behov rundt omkring det kommunen skulle vært inn, men som vi ikke skal legge opp til det med Bernt. Jeg er jo enig med det som er sagt i rundt her, du hører på den ene og bare litt om. Hvis det er litt pussig, hvis det er sånn at man tenker å fremme det som en intervensjon fra kommunestyret. Nei, til kommunestyret så er det klart at vi skal diskutere det i formannskapet, uten at det egentlig er lest interpretasjonen eller. Sånn at for meg fremstår det litt sånn, jeg vet ikke om det er ut etter luft, om det er en av poeng i å sende inn interpretasjonen. Men godt hende det du tenker, men ja, støtter det som jeg sa fra ordfører og hensett. Ja, jeg skal ikke bruke så lang tid på ettermiddagen her, men det er mange måter å se en utfordring som vi har både med villaksen her. Vi har en genbank, 1 av 3. Hvis Heim kommune med oss politikere ønsker å være fremoverlent i saken her, så må vi være proaktiv og ikke sette på gjerde og vent. Vi vet alle at det er en oppheta. Jeg har begynt å kalle det uten sammenligning for øvrig, vel å merke. Det her er noe det skal mudres både på øst og vest. Det her er Gaza-striper i midten. Det er liksom, ja, ikke ta det bokstavlig, men det her er så betent at det vil være en fordel for oss som politikere å se muligheten i den atlantiske villaksen. Det er den som er, og det som har skjedd i sommer. I tillegg så kan jeg også si det at alle de som har lakseelv i Norge, som har genbank og stamfisk, de burde ha vært mer interessert, og det er også en grunn for at vi som en fremoverrettet kommune er mye. Vi har jo snakket om huset her nå, som skal være litt fremoverlent. Er det absolutt en viktig sak for kommunen å være på ballen her? Og så vi har 1 av 3 genbanker. Vi ønsker å stå frem som proaktiv for å få enda mer muligheter. Vi har muligheter nå i det her, selv om det er en strid bak det her. Glem alt, begynn på nytt, og så får vi en dialog, så vil det her bli det beste omtale omdømmet for Heim kommune. Takk. Takk for det. Nå får de ta kontakt, det som er gode ting, så får vi takk oss til vår. Men da har vi faktisk kommet til veis ende, men det var ikke noe vi skulle snakke om.
Jeg tror ikke jeg kan ta en ting bare for å slutte, for at vi etterpå snakket om Thomas-konferansen. Det står til å huske på at vi har formelskapet og har vært på det noen ganger før i utgangen. Jeg har en interesse for å være med på det i år. Jeg skal bort, så jeg får ikke være med. Jeg skal egentlig være med på sånn sofa-prat, men nå skal Ola være med. Det var egentlig litt, det var fire damer som skulle være med på det, men det ble tre damer og deg, Ola, men det går da godt, ja. Jeg usikker på det, altså. Ja, men Ståle skal ringe deg. Hvertfall, men det noen mulighet hvis vi blir enige om at vi ellers, så har vi jo kunnet satsa på noen annen konferanse i løpet av, ja, på januar-februar. Det bruker noen året på Trøndelagsmøter forskjellig, så at vi ser for oss noe sånt. Men her er i hvert fall den 18. september, så det blir, må i så fall bestemmes ganske fort. Men vi kan jo mailes om det hvis vi har det tilbake. Temaet er jo næring og kraft og alt som er... Ja. Kanskje kraft, Bjørne? Ja, det var, jeg sitter jo faktisk i formannskapet, så jeg må bare spørre fra Oddny da, at er det her noe som kommunen dekker, for det er en ganske stor... Ja da, det er noe tanken at det blir dekt, ja. Vi har nå fått et sånn pakketilbud fra Thomas-konferansen, hvis vi vil se inn hele formannskapet, så det er noe i så fall noe vi må vurdere om vi, hvor formannskapet vil bruke penger på da, i så fall. Det er noe vi som bruker pengene våre på det. Vi var med hele gjengen for to år siden. Vi var med hele gjengen for to år siden, ja. Så tror jeg vi fikk tilbudet i fjor også. Men da var ikke alle som var med. Så, ja. Så tenk på det. Gå inn på thomskonferansen.no, så kan dere lese om programmet og sånn. Og så vet ikke om vi skal, så hvis det blir en i to, så kanskje vi ellers skal prøve å satse på at det er alt her. Da. Hvis det ikke er sånn at da finner vi noe annet. For jeg synes det er viktig at vi kommer på at det er en konferanse i løpet av året. Da kan vi skape. Jep, greit. Da har vi møte og sier hva... Nei, jeg har ikke møte noe. Jeg har bare et spørsmål. Det er vel et møte neste tirsdag også? Om dere styringsgruppa er barna? Jep. 12-2. Også et formannskapsmøte 10. ikke sant? Ja. I min verden så har det vært fint å lagt det møtet om barnehagen til i forbindelse med et formannskapsmøte, da. Ja, skjønner. Det bare veldig greit for vi som skal delta på det. Nei, ikke sant. Så, men vi skal møte ut. Og så lander vi litt opp på sist at det er litt helseplassende innimellom. Når vi skal ha et møte først, så skal vi gjøre opp resten av formannskapet etterpå. Så setter vi her at vi vet ikke lang tid, og så det var flere ting. Men med hovedsakelig var det for at de kommer hit den dagen og skal møte med flere. Men ja, det kan jo hende at vi kan se på om det er noen formannskaps. Vi sa at det var lite saker til den tiende, så om det er sånn at vi kan ha tatt noen den tredje, eller at vi har utsatt det en 14 dager, det kan jo være. Vi er jo uten at det er en tid å gjøre det også, ikke sant? Ja. Så sånn så faller jeg på skritt og utsatt den tiende, ja. Ja. Nei, men da kan jeg at det kommer en avlysning den tiende, da. Tenk, snakket så vidt i sted under lunsjen om at vi kunne ha tatt noen befaringer eller noe sånt, men det vi har ikke noe sted. Ja, det blir greit. Takk for deg. Takk for deg.